Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Hei. Hei, og da er vi tilbake nok en søndag med Mannegruppa Ottar podcast. Oh, yes. Deilig søndag. Ja, og i denne uka her. Så har jeg en halvkram under buksa. Har du det denne uka? Ja. Fan, du hoppet jo over forrige uke. Ja, jeg vet, jeg har gått med sånn kjempeladning da. Ja, det er greit å få løsnet litt opp i dag. Ja, jeg tenkte jeg skulle løsne den på fanget til gjesten vår i dag. Ja, og da har vi jo med Thomas Seltzer da, yes, til å ta den ladningen. Han gleder seg med sveisebriller og myntespray. Ja. Jeg og Thomas har vært på hotellrom før, vi trenger ikke å snakke om det. Vi har vært på hotellrom før i Tønsberg. Yes. Oi. I min by. I din by, ja. Ja, mm-hmm. Tønsberg ble aldri den samme igjen. Nei, det tror jeg ikke. Nei. Nok om det. Ja, vi skal ikke gå... Si navnet mitt en gang til. Si at vi har med oss Thomas Seltzer. I dag så har vi med Thomas Seltzer. Bacalao! Forget about it. Yeah, buddy! Yeah. Det er mange referanser på en gang. Vi skal gå dypere inn i Thomas Seltzer sin historie. Vi har jo vært gjennom den før også. Mye duse historier. Nå er det en ny igjen. Han har to. Ja, ble født i fangenskap i Burma i 1943. Ja, og da kom han seg ut og kom til Norge i en liten indisk seilbåt. Ja. Sammen med apekattene. Og det er derfor Thomas har blitt som han har blitt. Du vet hva Iron Man sa? The white man came across the sea i GH10, altså den jolla. Husker du det? Ja. For øvrig en veldig bra sang, faktisk. Ja. Run to the pills. Yes. Ja, det er Thomas. Pills. Thomas har jo vært med her en gang før, men han har jo alltid nye prosjekter i vinden. Det er liksom, det er artig med deg. Og nå har du jo vært litt i USA også. Vi skal veldig mye dypere inn i hva som skjer der, uten å selvfølgelig spoile hele innholdet for NRK. Ja, ja, ja. Vi kan snakke om først. Jeg har fylt 51. Og gratulerer. 51, gratulerer. Ja. Det vil jeg, takk for det. Sånn. Det er litt sånn NRK-knapp. Ja, og så begynte jeg å skate igjen. Har du begynt med det? Og det var ikke så jævlig lurt. Jeg har en god venn som var en veldig flink skater, som heter Mathias. Og jeg sa, faen, jeg har lyst til å begynne å skate igjen. Han bare ble bleik. Det må du ikke finne på. Nei. For alle vet jo sånn bedrifts... Altså, et av de virkelig samfunnsøkonomiske store sluka i Norge... er jo bedriftsidrett. Er altså menn 35-40 pluss som spiller fotball, det koster samfunnet noen oljetønner i året. Det gjør det. Det koster penger. Og det koster penger, og det er alltid ledd da. Mm. Hvis du sånn, man aldri spiller bedriftsfotball, det er livsfarlig, og det er jo. Mm. For det går jo ryker ankler over en lav sko. Akilleser og ankler. Og så skulle jeg begynne å skate igjen, og jeg var jo aldri noen god skater. Sist jeg skater var 1990, da var jeg 20. Jeg var aldri noen god skater. Men nå tenkte jeg, nå skal jeg faen meg få skate. Og faktisk fikk litt reis på det, men så slammet jeg vei 100 kilo. Så det gjorde jeg ikke for i 1990. Så nå er det 100 kilo follow-gorilla som la klasker først. Lander jeg på venstre skulder på fortauet. Jeg skal bare bort til rampa. Altså bare, når du er sånn sakte film, når du dette sakte, du bare vet, det er ikke noe jeg kan gjøre med dette her. Det er nesten sånn, ja, nå treffer jeg bakken snart da. Vet du den feelingen der? Ja. Sånn sakte trynings ned på skulderen. Bare kjenner, åja, det var ikke bra. Og så er jeg borte i rampa og dropper inn 5 minutter senere i en minirampe. Og da tar ene hjulet for tak. Trøkken er litt for myke. Mm. Så får tak i brettet, altså hjul og brett møtes. Ja. Akkurat liksom nederst i bunnen hvor liksom G-kraften er liksom, nede i G-spotten da, kan ja, du si. Ja. Der rykker jeg, og der flyr jeg. Og da treffer jeg samme skulderen en gang til. Nei. Så jeg har vært hos fysioterapeut og legevakt. Eller tok jeg omvendt rekkefølge. Ja. Man må aldri begynne med noe som helst når du veier 3 siffra. Nei, for du har ikke kommet deg under 3 siffra enda. Jo, jeg begynte å slanke meg. Ja. Når koronaen kom, tenkte jeg, fuck it, da vet jeg. Blant annet svigermora mi sitter nå og ler og venter på at jeg skal bli enda feitere. Da veide jeg 105. Og så greide jeg faen meg å gå ned til 94 på, med sånn fasting, at jeg bare spiser 8 timer om dagen. Ah, og litt kulen litt på kaloriene da, generelt. Så du har ikke godteposen og sånn i fanget? Men jeg er jævla hekta på smågodt, syntetisk smågodt. Ja. Det er digg det. Bublis, har du hørt om det? Det er min nemesis. Det er den demonen som ødelegger livet mitt mest. Er det den Candy King-typen? Ja, det er den som er turkis og rosa. Ja, veldig sur. Flasker. Og så er den sur. Ja, fy faen. Men hvis du får de ferske, du vet, noen ganger så har de ligget for lenge, men hvis de er helt tatt ut av esken, da lukter det sånn EU.
Ja. Det er så sinnssykt digg. Kortreist bubblis. Ja, ja, det, åh. Oh, det er godt. Fersk. Det blir liksom kjøtt da, hvis du får gammelt kjøtt. Det er ikke digg. Gammelt kjøtt i munnen. Gammelt kjøtt i munnen, det er ikke digg. Men det er når du får de der bubblisa, du får dem i poser, skjønner du? Jeg vet det. Åh, fy faen. Nei, dette, her blir, ja, dette går ikke. Nei. Så da, men da er jeg tilbake på, litt på bubblis dessverre. Og, ja, på bubbliskjøret. Ja, men jeg kommer ikke, jeg skal ikke opp i 104 og 105 igjen, altså. Altså, ikke glem at alt under 105, ja. Altså, jeg har holdt... Ja, men det er noe med knæra. Ja. Merker det knæra, merker det ledd. Altså, nå får jeg skulderen i tillegg. Faen, altså. Ja, du begynner å... Altså, gå over til blotting i stedet. Det er ikke så mye skader i det, egentlig. Du kan jo få... Jeg har blitt slått ned tre ganger når jeg blotta, og jeg har reist meg på meg etterpå. Like fin. Ikke noe problem sånn sett, altså. Du blir slått ned for du har sånn Beatles-tilstander blant damer som var hypp på... Stått på feil hjørne og blotta, eller på feil buss, for eksempel, da blir du slått ned. Det er helt greit, egentlig. Ja. Forresten... Da har du lært å ta ikke 51 bussen neste gang. Vi har glemt en ting, da. Oi, hva da? Det har vi. Ja, når vi snakker om ukens Patreon, det har vi glemt. Ja. Vi må ha han fort og gærlig. Det er sikkert en blotter dette her også. Ja, får se på han, får se på han. Kan kjenne han igjen. Ja, han har blottet seg med før. Ja. Han har blottet seg med før. Og denne ukas blotter er... Eivind Mørk! Ja, ja, ja. Den godeste Eivind, han er kjent for 51-bussen. Det er den jeg ikke er nekta på. Han er superstar på den bussen der. Ja. Sagene, Oslo sentrum, der finner du han. Ja, han går rundt med noen brune solbriller, og han har litt mørkt hår. Han har blå genser, men den tar han av seg når han er på bussen. Ja, ja, ja. Da har han bare frakk. Han er... Men er det slekt med Torbjørn Mork? Gamle helsedirektør, husker du han? Husker du han? Han var liksom helsenorges Bjarte Margerde, for de som er litt eldre. Han var streng. Han var ikke glad i at folk skulle få ta seg en dram. Nei. Overhovedet ikke. Men husker han? Ja, ja, ja. Hvor gammel er du? Ja, jeg er 45. Eller blir 45 nå med måneden. Ja, og Eivind Mork, han er jo i hvert fall ikke 45. Nei, han er ikke 45, altså han har blottet her kanskje et par år, ser det sånn. Ja. Og så er det ukas konge, folkens, ikke glem å si det. Altså, altså, han er jo steppbein for kongen. Ja, han har vært Patreon i en hel dag, han har gitt hele $5 til mannegruppa Ottar. Ja, fy faen. Og det kan du gjøre også hvis du går på patreon.com/mannegruppa Ottar! Og som jeg alltid sier, gi så det svir. Jeg blir litt sånn nervøs når du sier det, altså. Ja, altså jeg kjenner tenker, liksom fiseren bare... Ikke banken inn på første, liksom. Ja. Vær så snill, ta på noe lub. Du har pratet så mye om den fiseren din i dag, Kaja, at jeg lurer på om ikke jeg er nødt til å ta meg en liten tur inn inn. Men det kan fort bli mye å gape over. Ordspill, we like it. Ordspill, ja, ja. Det er også noe som skjer når du fyller 45 og 50 og sånn. Det er et par ting som skjer. Du går fra å være ung og lovende til å bli byoriginal. Eller bygdeoriginal, alt ettersom hvor du bor. Og du blir jævlig glad i såkalt dad-humor. Dad-humoren er basert nesten utelukkende på ordspill. Jeg kjenner tiltrekningen til det allerede. Ja, men jeg ser det blant mange av vennene mine. Altså, det er eneste vi driver med. Liksom, sånn, det, altså, det er blitt en besettelse. Ja, det er sånn der, hvordan vet du at bilen er polsk? Polakken. Ja. Jeg prøvde å finne så tørre jeg kunne. Har du noe tørre, Thomas? Ja, jeg lagde faktisk en polske vits en gang som er en Polen-relatert. Det var to folk som den er litt avansert. Okay. Det var noen som var ute og kjørte i Polen for de skulle finne Auschwitz. Og så stoppet de med en bensinstasjon. Når de kjørte seg bort, så sier de til bensinstasjonsfyren liksom, excuse me, do you know where Auschwitz is? Og han bare, jakalapalaka dobra dan. No, speak English, og faen sånn. Men så kommer Sean Connery, kjørende sin gammel Jaguar. Og så, faen, det er Sean Connery. Sånn. Og så sier de, Sir Connery, what an honor. But we have to ask you, sir, do you know where Auschwitz is? Og så sier han, no, you better ask a Nazi. Altså, Askenazi-jødene er de som hovedsakelig satt i Auschwitz. Sånn. No, you better ask a Nazi. Skjønte du den? Fordi at Sean Connery har sånne tjukke esser. Skjønte du den? Dere tok den? Jeg tok den! Nå er vi jo bare asken av oss. Den er lagd selv. Er ikke den bra? Hvor var innenfor? Ja, utenom han der Morken, så skal jeg bare gå fort igjennom. Vi er sponset av GameOn.no. Der får du 15% avslag hvis du bruker kodeord Ottar2020. Og hvis du ser på Instagram til Kai, så ser du alt de har, for han går alt. Når vi var på tur, så fløy du med sånne jævla fancy motutstyr i skaven, Kai. Ja, jeg får masse sånne turutstyr og sånn av GameOn.no, så at jeg kan flashe rundt i skaven og se ut som en ordentlig vestkantgutt. GameOn, altså jamaikansk homo. Ja, GameOn. Det går i homseartikler, så hvis du trenger noe ordentlig king-size dildo i størrelse XXL,
Og dreads. Gameon.no. Ja, og dreads. Ja, du får det, ja. Kiler deg litt i jastappen med. Når du blotter da, så er det ikke så jævlig lett å bli tatt. Men det er ikke en dildokai, det er en termos. Er det termos, ja? Det er termos. Faen! Ja. Det blir så fort vakuum i den termosen. Ja, det gjør det. Og da putter pikken i en termos? Nei. Nei. Putter hele termosen i pikken. Det er rolig. Det er rolig. Inne i urinhølet? Ja, ja, ja. Okay. Du får utvidet den, du begynner med blyant. Siffra når du er ferdig. Du begynner egentlig med en sånn sextest for å se om du har klamydia, og så ender du opp med blyanter og sugerør. Men du kan fjerne klamydia hvis du tar kukken i et glovarmt vann. Kokende vann. Ja, og der har vi traumatisert gjesten vår for resten av livet. Hvis du putter piggen i en blender, så blir du vel kvitt klamydia. Faen, skjønner du hva jeg har å slite med, eller? Ja, ja, ja. Det er fælt. Det her er jo ikke NRK-materiale. Nei, klemmydia som går i Nord-Norge. Ja, har du ja, det er bare du får en klem, så får du klamydia. Ja, men det er ikke tull engang. Det. Nei, det er ikke det. Det er jo Nord-Norge i et nettskap. Åh, herregud. Så da har vi tråkket på litt her også. Det var gameon.no. Ja, hvem flere er vi har da? Din lyst. Dinlyst.no, ja. Ja, din lyst, ja. Når vi snakker om sånne dildoer og sånt nå, der har du jo absolutt alt du trenger av flashlighter, dildoer, gummifiseringer. Får du det forresten? Ja, for du kan jo bare gå rett i garasjen hvis du trenger den i rumpa. Jeg kan gå rett i garasjen til Glenn hvis jeg trenger den i rumpa. Ja. Er det, driver du denne sjappa? Nei, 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 det er en kompis som har driver denne sjappa. Han er stor kunde. Ja. Stor kunde. Han får en storhusholdningsstil. Ja. Han gro. Han har kvantumsrabatt. Yep, I have. Ja, men det er i hvert fall en sykt fet butikk. Gå inn der, ja, det altså. Og det er ikke noe skam å kjøpe seg en flashlight. Overhovedet ikke. Jeg har det. Jep, det har du. Da ble det stille her, akkurat som jeg er den eneste. Ja, er, har jeg har aldri prøvd det. Ikke ærlig. Du må prøve det. Det må prøves, det er dritig. Hvorfor det? Hvorfor kan man ikke bare ta pøle en dame? Ja, men Jøsland, det er jo ikke alltid du har tilgang på dame. Nei. Jeg har jo fast forhold, jeg får jo aldri noe. Har du ikke tilgang på damer? Hva som skjer da? Nei, jeg voldtar jo ikke. Nei, du er god. Voldtektsvits, det er ikke bra. Nei, det er bra. Men nå har vi i hvert fall ødelagt for den sponsoren. Men så andre ord. Husker du en jævla teit sang i Sverige som heter Alle som ikke danser? Alle som ikke danser er voldtektsmenn. Ja. Det hadde ikke funket i dag. Men så heter det på norsk, alle som ikke danser er voldtektsmenn. Bortsett fra Julio Kopseng. Ja. Han danser. Han danser. Dette er vi, du og jeg må starte podcast sammen, for du har aldri fått så bra respons på de dårlige drittvitsene mine som noensinne. Det er dritbra. Var ikke det morsomt? Ja. Jo. Ja, den har jeg ikke tenkt på. Det er 37 grader humor, kaller jeg det. Det er vitsen sin. Han gikk jeg faen på skole, men jeg er ikke klassen til hans evnere. Ja, men han er jo ikke voldtektsmenn, for han danser jo. Ja. Vet du hva nå, apropos ok, en til. Vet du hva han bytta titel til? Han Halliken som vil ha litt mer fancy titel. Nei. Frank Horiograf. Herregud. Vet du hva den første homofile greske guden heter? Konstantianus. Vet du hva greske vet du hva incest heter på gresk? Nei. Papa, let me go. Fy faen. Jeg skulle ønske jeg kunne mange Spor sånne. Spor 5 timer framover. Ja, ikke sant? Det starter hardt ut. Nei, det er mye å ta av. Ja, har du jobb nå, tror du, etter det da, Thomas? Nei, jeg vet ikke. Nei, ikke men det kan vi snakke om nå. Det kan vi snakke om nå. Ja. For du har vært ute og reise. Ja, men du hadde noen flere. Vi kommer etter hvert. Ja, vi tar dem så fort. Ja, Thomas har vært ute og reist. Ja, han har reist. Han har på Interrail. Han har vært på Interrail. Vet du hva vi gjør? For å få formatet riktig, så kjører vi intromelodien. Ja, vi må ha den. Så kommer Interrailet. Det er jo ikke et Interrail. En roadtrip. Er du klare? Ja. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa. Mannegruppa. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa. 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 Yes, nå begynte det plutselig å høres ut som vi hadde et sånn format i denne podcasten her. Det er nesten litt sånn NRK dette her nå. Ja, det er litt bedre enn NRK. Du fikk litt NRK-feeling nå, Thomas. Litt sånn pauserommet-feeling. Jeg gjorde det. Ja.
Hvordan er pauserommet på NRK? Er det mye... Kantina, før var det røykerom. Jeg sluttet å røyke for en del år siden, men det pauserom, det bare en kantine, liksom. Det jo ikke, altså, det man blir litt misunnelig når man på besøk hos TV 2 eller de folk som jobber i privat sektor, da. For røykerommet på NRK har blitt sprøyterom, ikke? Ja, de fikk... Vi vant kampen til slutt. Ja, ja. Og dere fikk det rommet. Du satt med sølvpapir og røyka heroinrøykerom. Ja. Nei, jeg synes dere hadde mye bananer og boller. Jeg var jo der en gang backstage. Rideren sin. Ja, ja, jeg hadde ikke noen rider, jeg bare egentlig bare bomma det som var der egentlig. Ja, du gikk bananas i kantina, eller? Det ja, det var han incelen Jørgen som hadde satt opp rideren, tror jeg. Han har fått dama, har du ikke det? Han har pult som faen. Oi, har han trøll? Mm. Ja, jeg snakket med han her om dagen, han skal komme på podcasten her, og så skal vi ha en update. Men Jørgen har pult. Er han fornøyd? Det vet jeg ikke. Det får dere høre i en podcast senere. Ja, gi han en sånn der ny lyd, han har pult. Skal vi gi ja. Jørgen har pult! Hey, hey. Jørgen! Ok, det var nok for Jørgen. Men han leverte jo bra der da. Ja, han var en kjempefin fyr. Ja. Nei, han var tøff, altså jævla tøff. Han bøy på det og fikk jo litt motgang av han Dag Furuholmen og ja. Alle. Hun dama, hun Trine, var litt snill mot den, synes jeg, men det var jo... Ja. Dag, men han var drittøff, han sto i det og gøtsa og tenkte ja. At... Men så endte man at han fikk dame. Ja, da ødelagt alt. Kan jeg også få komme på trygdekontoret, så jeg får dame? Ja, en annen vits. Ja, ja, var det en vits? Vits og vits. Det var en vits. Ja, det var en morsom vits. Ja, men da skulle du få en til. Ja. Den kan dere bruke mot konkurrentene deres. Podcaster er som hemorrider. Før eller senere får et hvert rassør sitt eget. Nydelig, yes. Den tar jeg med stolthet. Det var egentlig med gitarer, den. Det fra gamle dager. Ja. Gitarer er som hemorrider før eller senere får et hvert rassør sin egen. Ja, det er faen meg sant, da. Det er mye podcaster nå, men det er fint, da. Ja, du er jo... Jeg ser deg stadig på podcaster. Ja, jeg digger det. Jeg synes podcaster er fint, og det er jo kult at man... For når jeg begynte i NRK, så sa jeg at, eller når vi begynte å lage TV, da, så sa jeg at vi kan ha et pratprogram, vi kan gå litt inn i dybden og trenger å liksom være action og moro og sånn hele tiden. Og så sa jeg, ja, det skal du få det til. Men så, og det var jo mye skepsis rundt det, for man tenker, unge folk i dag, de vil bare ha sånn. Det skal gå i ett og TikTok, ja, ja. Eller hva det var da. Men altså, så kom liksom Joe Rogan, og så har vi sendingen på 3 timer og et kvarte, liksom, som sitter en trillion folk å høre på. Ja, folk har mye tid, vet du. Ja, men det er noe med altså, pre-korona, da. Ja. Men altså, folk er ikke så tjukke i huet. Nei, folk er jo interessert i ganske sånn avanserte ting. Og jeg tenker at, ja, kult, da. Jævlig lærerikt format, da. Sitter og får... Altså, Joe Rogan plukker jo liksom sånne rakettforskere, bokstavlig talt rakettforskere, og kreftforskere, og komikere, basketball... Det kan være alt mulig. Du lærer jo så mye av å sitte og høre på han, at jeg tenker, hva skal du egentlig med skolen nå om da? Bortsett fra basics, liksom. Mm. Du er jo mer interessant å høre på de gutta her om ufor og kreft og alt det greiene. Ja, og så har han sett seg godt inn i det, og gir folk litt motstand, og er liksom ikke veldig flink, han Rogan, altså, jeg synes det. Ja, jeg vil påstå at han er nummer én på podder, da. Men det er han vel også, er vel kanskje mest downloadet på podden i verden, er det ikke I det? I Norge så er det jo Tusvik og Tønne og Erik, nei, hva heter han der? Hva heter han homoen? Vegard Harm. Ja, det hører jeg på ganske også Jan ofte, Thomas, det er ganske kult. Ja, men de er flinke, også Jan Thomas og han der kompisen, Einar. Einar Tørnqvist, ja. Fitt og helvete, de er faktisk jævla flinke, det skal de ha. Jeg er veldig glad i Tørnqvist, men jeg mobba litt, for at det var så mye... snakket om at det er helt fantastisk, liksom, de to sammen er egen kjemi, og så sa jeg bare på Facebooken, så jeg synes, altså, det er et hyggelig program, men at det er så sensasjonelt at en homoseksuell og biseksuell mann finner tonen på den måten. Da fikk vi noen respons, da. Prøver alt den som en bifilm, jeg liksom, ja, det vet jeg faen. Jo da, men vet du hva han mest gayeste stylisten i Nord-Norge, han deler faktisk fornavnet meg. Han heter... Okay. Han Thomas. Takk. Han Thomas. Ja, vi har begynt med litt lyder. Du skjønner, jeg har fått sånn miksepult. Så da må man lage litt lyder. Ja, det er mye på gang. Du har jo et program, eller en dokumentarserie som kommer nå. Ja. Så hvor du har vært og reist litt rundt. Vi har dratt til... Vi dro til, for 4 år siden, så dro vi til USA og besøkte familien min. For jeg er amerikansk. Og norsk mor, som har bodd mye i USA. Så jeg liksom...
Jeg har jo vokst opp i hjemme hvor vi snakket engelsk. So your mom was sleeping around, eh? Hun var på sexual interrail. Yeah. Sexual road trip. Ja. Yeah. Men seltzer, altså det Branding er seltzer, det er veldig amerikansk egentlig. Vi snakker litt om hvor navnet mitt kommer fra, for det kommer fra Ellis Island. Altså der hvor, når folk kom til den nye verden som innvandrere, så kom de jo til, mange kom jo til New York Havn. Ja. Og frihetsgudinnen, og det er jo den klisjeen er jo riktig, og da... var det på Ellis Island at innvandrerne ble, eller tilsvarende fasiliteter hvor innvandrerne ble innrullert på en måte, og da var det veldig ofte at mange av de kunne ikke engelsk. Hvis du kom fra Holland eller Tyskland eller Italia, så kunne du ikke engelsk, men så står de, og de kunne ikke noe særlig andre språk, de grense- eller immigrasjonspolitifolka, men de spurte ofte folk, de sa liksom, hva heter du? Det var mye sånn misforståelser, så folk sa ofte det sted de kom fra. Ja. Ja, greit, og så fikk de bare et dokument, for det stod at nå er du amerikansk, men da stod det stedsnavnet som etternavn. Så min oldefar og hans kone Carl og Wilhelmina, de kom fra et sted som het Bad Seltzer. Okay. Og da ble det etternavnet når de ble amerikanske, når de kom til amerikansk jord. Ja. Faktisk ganske bra illustrert i en film som er innmari bra, Gudfaren. Ja, for Corleone er jo, de er jo fra den Vito grenen. Vito Antolini fra Corleone. Nettopp. Og så ble det Vito Corleone. Og mange norsk-amerikaner, eller mange av norske avstamning heter jo, det, jeg tror det samme er tilfelle med en del nordmenn nå. Mm. Eller norske, ja. Immigranter, ja. Ja, så da dro vi i hvert fall, og så dro vi til og besøkte familien min, og det var jo på en måte for å vise, jeg hadde jo på en følelse av at, jeg var ikke helt sikker på om Trump kom til å vinne, men jeg hadde på følelsen at han kom til å få mange flere, eller komme mye nærmere enn de prognosene, enn det prognosene fortalte, da. Fordi at det har skjedd veldig mye ting siden vi flyttet fra USA på 70-tallet, og det har egentlig gått veldig nedover med livet til veldig mange vanlige folk. Ja. Og det som... Og det var på en måte, det viste vi der, for at de var på en måte middelklassefamilie på 70-tallet, kusinen og fetterne mine. Ja, ja. Men litt røff, litt, for, altså faren min var transportarbeider og sjømann, og så ble jeg en akademiker etter hvert, mens tanta mi gikk på en måte litt nedover, så hun jobbet på fabrikk, hun ble fabrikkarbeider, jobbet på stuepi, altså... altså det vanlige, vanlige arbeiderklasseliv i USA, og så ser vi på hvordan det livet der har ført folk ned i ruin, da. Altså det å jobbe, for USA var jo basert på, hvis du, amerikanske drømmen var jo en avtale, at hvis du jobber hardt, så er ikke sikkert du kommer til å få så mye bedre nødvendigvis enn du hadde i det land du kom fra, men barna dine kommer til å få det bedre. Altså når du jobber et langt yrkesliv, så har du lagt på en måte, da har du eier du ditt eget hjem. Ja. Det er jo en viktig greie for amerikanere. Og så arver barna dine det hjemme, og så jobber de nok, så skal de seg et hjem, og sånn akkumulerer man på en måte velstand, da. Ja. Men sånn går ikke lenger. Altså, de som er unge i dag, de kommer til å være, halvparten av de amerikanerne kommer til å få det dårligere enn foreldrene sine. Mm. Og det har vært en, altså sosiale mobiliteten går nedover, da. Og da skjer det noe med folk, da skjer det noe med drømmene og forhåpningene og livet til folk. Og vi så nå, og det viste vi egentlig der, hvordan det er gått til helvete, og da var det jo bare for dem, ja, fuck dette, stemmer Trump, vi driter om han er gjerne, liksom. Ja, for de vil ha forandring. Ja, for de vil ha forandring, for at det er veldig mye slik, og det er noe med at amerikansk politikk har vært veldig, det kan vi snakke om etterpå, men har vært veldig drevet av en elite, men når Trump snakker om elite, så tenker han sånn universitetsfolk og sånn. Ja. Men eliten i USA, det, altså, jobber på et universitet i USA, så har ikke så jævlig mye makt, men hvis du eier et mediekonglomerat, eller hvis du eier en del av våpenindustrien, altså den 1% som han snakker om, det er en 1% av USAs befolkning som eier størstedelen av landet. Ja, som eier 99% nesten. Ja, du kan si det sånn, i hvert fall over halvparten, så er det en voldsom konsentrasjon av velstand, og det var ikke på 50-tallet. Altså, republikaneren Eisenhower, han hadde jo toppskatt på 90%, da. Så rikfolk, for han sa, nå har vi hatt 2. verdenskrig, vi har hatt Marshall-hjelpen, nå setter vi i gang med romfart kanskje etter hvert, og så videre. Vi må bygge opp USA. Dere må betale. Mm. Og det gjorde de jo. Men så har de kreftene der dratt i motsatt retning at vi gidder ikke å betale mer. Ja. Så det har vært det som Reagan kalte trickle down, at det skal dryppe på klokkeren, det har vært omvendt, så penger, verdier i USA går oppover. Og så kan man si at ja, folk med er du lat, så har du dårlig råd i USA. Ja. Sånn var det kanskje før, sånn er det ikke lenger. Nå er folk som jobber 2 jobber, folk som jobber liksom, altså, 60 timers uke, har dårlig råd, har ikke råd til helse til barna sine eller til seg selv. Og det får en del sånne kjipe konsekvenser. For eksempel, folk kan ikke, altså,
tenkte jeg, USA ledende skateboardnasjon, apropos det jeg snakket om i sted. Det kommer jo fremdeles til å være det. Men vi kommer til å se at skaterne kommer til å komme fra mer og mer velstående bakgrunn. Ja, for de andre har ikke råd til å skate på ramper. Du kan ikke ha 10-åringen brekker armen. Ja. Så plutselig får du en regning på tusenvis av dollar. Da mister du huset ditt, da. Ja, så du, du ender opp da med å få et samfunn hvor de som før i tida, så var det sånn basketballspillerne som kom alltid fra ghettoen, og bokserne kom fra ghettoen. Men hvis det blir sånn som du sier nå, på grunn av forsikringen, den er sikkert ikke top-notch hos de som er i arbeiderklasse minus. Ja, ja. Da vil jo bare, men det kommer jo til å gå utover USA sine prestasjoner rent internasjonalt. Kanskje de gjør det, men jeg tenker sånn basket, sånn, de har jo alltid hatt disse skoleskolerships og sånn, som har fanget opp. Ja, det har alltid vært så mye penger i de sportene der. Mm. Så du har jo Jordan og disse gutta var jo fra ghetto, og det tror jeg kommer til, den rekrutteringen kommer til å fortsette, men bare det at det blir mer og mer et samfunn med mindre tomleplass for vanlige folk. Ja. Samtidig som verdiene konsentrerer seg om de få, da. Og så ser du altså de tre, det er noen hovedtrekk da, hvis du skal ha en liten historietime, og det er jo at disse endeløse krigene som USA har hatt, er jævlig dyre, og det sier noen, det er en måte å sørge for at det drypper fra klokkeren opp til presten, ikke sant, for det går enorme ressurser inn i disse militære kontraktene, high-tech våpen, alt mulig. Men det drypper ikke på soldaten engang, altså under Irak-krigen, så måtte jo soldater faktisk kjøpe, sponse deler av uniformen selv for å få ordentlig utstyr, skjønner du? Ja. Så fattige folk fra ghettoen som verver seg for å forsvare landet sitt, ender opp med å betale ut av egen lomme for basic utstyr, mens da det er et skikt på toppen som tjener veldig mye penger på at USA invaderte et av de få ikke-religiøst styrte landene i Midtøsten for å straffe dem for muslimsk terrorisme. Jeg tror dette henger sammen, sånn som USA har jo alltid vært en krigernasjon, ikke sant? Eller i hvert fall veldig mange år siden vi har... vært et imperium. Ja, men tenker du da at de som på en måte sitter med aksjer i våpenselskapene er med å trekke i trådene for å ha en aggressiv utenlandspolitikk, for å skape konflikter, sånn at businessen og jula skal gå rundt og pengene... Det er ikke tvil om. Ja, for det kan virke som avdekket før også, da. Det er veldig, og det sa apropos Eisenhower, altså, som jo var også både offiser og republikaner, han sa jo det i avskedstal, eller på slutten av perioden sin, sa at jeg vil advare det amerikanske folket mot noe som heter, og da kom han med det begrepet, det militærindustrielle komplekset. Ja. Og Frank Zappa sa senere, han sa noe veldig morsomt, og det synes jeg alle folk skal ha i mente, når, uansett hvem de på en måte heier på i USA, han sa at politikk, det er underholdningsgreina til det militærindustrielle komplekset. Ja. Liksom, det er moro, det er sirkusavdelingen av det. Og vi ser jo det at CIA har jo... For det er de som jo... eier alt dette her, ikke sant? De styrer veldig mye, og det har blitt innført, og dette gjelder begge partier, har fått revet full av penger, og det har vært en sånn... Altså, det var på 2000, midten av 2000-tallet, så var det noen som prøvde å innføre noen lover mot at politikere skulle få ubegrensede midler til valgkamp. Det var en del sånne reguleringer på at, sånn at det ikke skulle være fullstendig horer. Mm. Og så sa Høyesterett, som da var som i dag var republikansk dominert, sa nei, for det er en innskrenkning av ytringsfriheten til store konsern. For de er også ytringsfrihet. Ja. Og dermed så er det bare at det bare går masse penger inn i dette her, og de er kjøpt og betalt. Men vi intervjuet en som har vært delstatssenator i West Virginia, som heter Richard Ojeda, som er major i Hæren og Irak- og Afghanistan-veteran, beinhard type. Han er veldig opptatt av hvordan penger styrer politikk i USA, og han bor i et område hvor dere har kanskje hørt om opioid-epidemien, altså gruveområder, hvor gruvejobbene ble borte. Veldig mange av gruvearbeid, altså det er verdens tyngste fysiske jobb. Selvfølgelig. Sånn at du får skulderskader, du får ryggskader, men så har du ikke noe velferdsstat å ta seg av det. Så da går du til legen, og så sitter legen der og skriver ut opioidpiller, altså rett og slett heroin i pilleform, og så får han og kona Caribbean Cruise etter så mange piller som han har solgt. Så dette har ødelagt hele samfunnet der oppe, og det er han, og Jedda er veldig opptatt av, og veldig mange andre også er opptatt av hvordan dette penger har på en måte gått inn og ødelagt dette området. Det er jo grunnen til at de lagde filmen Prozac Nation. Ja. Så altså det er noe med at det er det som på en måte har skjedd i USA de siste, USA har alltid vært et pengestyrt sted, men det har vært noen
det har vært noen ting som har demmet imot fanskapen. Mm. En av de viktigste tingene er amerikansk fagbevegelse, som en gang var veldig stor og mektig, og ganske militant. Altså der var det, vi viser jo bilder fra streiker, ikke bare på 30-tallet, men på 70-tallet i gruvesamfunn. Ja, ja. Og der, det var med rifler og alt, og historikere har sagt dette på. Dette her kan kvalifisere man. Etter alle definisjoner så var det borgerkrig dette her. Jeg husker det var en film nå nylig om at de som styrte Union så hadde jo nesten mer makt enn selve maktapparatet i USA. Jeg husker ikke hvem film det var. Ja, The Irishman. Jimmy ja, Irishman er det. Ja, det var IBT, International Brother of the Teamsters. Det var transportarbeiderforeningen. Der var faren min var ung tillitsvalgt der i Kansas City som ung mann. Da. Ja, stemmer det. Så han fikk veldig hyggelig. Han fikk 70-årshilsen av, eller når han var 75, så fikk han... bursdaghilsen av Jimmy Hoffa Junior som var sønnen. Ja. Ja, Hoffa, det var jo et samrøre mellom deler av fagbevegelsen og mafian. Ja. Som kom, men det gjenspeiler egentlig hvor voldelig det var, for på 30-tallet, 20-30-tallet, altså var bombing og hvis du ser Jimmy Hoffa-filmen hvor Jack Nicholls spiller Hoffa, så ser du hvordan de bomber blant annet lastebilfirmaer som ikke ville la seg organisere. Ja. Og dette var sånn som gamle gubber holdt på med. De var flinke med bomber. Ja. Ikke sant? Dette var jo de drev målrettet sjukt, krig. Ikke sant? Ja, det er helt men så ble det jo, så begynte jo da arbeidsgiversiden begynte å ansette mafiafolk ja. for å ødelegge streiker blant annet. Og så, men på, en del av fagbevegelsene hadde jo en del penger i pensjonskasser og sånn. Ja. Så de bare sa, det er en idé. Så gikk de til mafian de også. Og sa, hvor mye penger skal du ha for å snu våpen av andre veien? Ja. Ikke sant? Så det ble en sånn kamp om hvem som skulle bruke organisert kriminalitet ja. For å ødelegge for andre siden. Og for Jimmy Hoffa sin del så ble det fatalt. Han endte jo med å bli drept. Ja, stemmer det. Sannsynligvis på grunn av at internt han var jo tungt korrumpert. Ja, altså, det virket som hele den unionen der var, det var veldig mye ugler i mosen da. Ja, så, og det, sånn er det jo alltid når det er mye penger og makt på et sted, så blir det jo folk, så går det til ufolk. Men i hvert fall den fagbevegelsen var flink til å skaffe, som faren min alltid har sagt, var at han var kanskje kriminell, men han dro millioner av amerikanere inn, opp i middelklassen. Ja, tror du LO og sånn har hatt noe som helst sånn, hva skal jeg si, underground virksomhet i forhold til å trekke i tråder i næringslivet og sånt? Ja, i Norge så har du jo den der trepartssamarbeidsmodellen, men det som er morsomt, for at vi har alltid fått høre fra venstre side folk, å, det er så mye kulturimperialisme i Norge, amerikansk kulturimperialisme i Norge og sånn. Ja, det skal jeg hilse deg å si. 1. mai-feiring var amerikansk oppfinnelse, og Martin Tranmæl, som grunnla norsk, moderne norsk arbeiderbevegelse, han, som ung mann så var han i USA og ble opplært av en enorm organisasjon som het IWW, som var anarkister, som organiserte gruvearbeidere og tømmerhoggere, og de var også veldig flinke til å få fram, altså de var ikke fremmed for å bruke våpen og bomber, og det Martin Tranmæl holdt jo senere, han lærte organisasjonsliv av dem, og var veldig flinke folk, og han holdt jo senere en tale hvor han sa at hvis det kommer streikebrytere, så kan det være at noen glemmer igjen noe dynamitt i borehullene. Det er en veldig kjent tale. Så det har vært ganske heftig i Norge, spesielt på 30-tallet. Ja. Men i hvert fall dette her kulminerer jo da i USA, hvor du tar bort, altså Reagan la ned på en måte fagbevegelsen, etter en litt døv streik fra flyvelederorganisasjonen, som jo hadde støttet han i valgkampen, hvor 10.000, eller jeg tror det var 10.000 flyveledere rett og slett mistet jobben fordi de streiket, og det hadde aldri skjedd før, så de ødela jo streikevåpen, som er et veldig viktig våpen for å sikre en viss form for sosial rettferdighet i et samfunn hvor veldig mange, hvor noen få kan tjene veldig mye penger da, på andre folks arbeid, ikke sant? Ja. Sånn at det er en kronglet historie dette her, men det vi ser er at vanlige folk har mindre og mindre å rutte med. Reallønna i USA har stått stille siden 70-tallet, mens prisen har gått opp. Mm. Og så en privatisering av det lille som har vært av velferdsstat, sånn at det er veldig dyrt med medisiner. Det er veldig dyrt med, altså det er jo forsikringsbransjen og medisinbransjen som styrer helsevesenet i USA, ikke behovene til skattebetalerne. Men det er utrolig spennende det du forteller. Mm. Så sier du noe om at det, litt av grunnen kanskje at Trump ble valgt, er på grunn av den sosiale nøden som på en måte, på grunn av alle disse hendelsene, trer fram. Mm. Så velger man da Trump som president, mm. som går og omgjør et av de beste vedtakene en amerikansk president har gjort i moderne tid, altså når Barack Obama kom med Obamacare, hvor han ga var rundt 2,5 millioner flere amerikanere gratis helsehjelp. Mm. Det synes jeg er litt sånn paradoks. Ja, men de har ikke tørt å gjøre det enda, for at Affordable Health Care Act, eller sånn heter det egentlig,
den er litt kontroversiell, for at det var egentlig en republikansk plan, men Obama var veldig sånn kompromiss, han ville jo alltid kompromiss og sånn, også fordi han mistet fra de 86 siste årene han hadde, så hadde han jo flertall av kongressen mot seg, så han måtte liksom prøve å spille på lag og sånn, så det ble en litt sånn half-assed ordning, og veldig mange klarer, så broren min som bor i, han sier at det funket liksom ikke helt, men allikevel, en del folk er dønn avhengig av det lille de fikk gjennom, og det sier, og Trump er jo besatt av Obama, så han, det første jeg skal gjøre, jeg skal knuse Obamacare, fjerne den kreftsvulsten liksom, men så sier det alle republikanske guvernørene, ikke minst i litt fattige stater, sånn som West Virginia eller Mississippi og sånn, de ringer jo Trump og sier, vet du hva, hvis du fjerner Obamacare, så kommer jeg til å tape valget neste gang, og du kommer også til å miste senatorene fra den staten her, for ingen av kjernevelgerne kommer til å gå om på det, når de innser hva som faktisk har skjedd. Men du ser ofte det i USA, du ser folk i sånne trygdemobiler, som vi kaller det, altså sånn der, du ser jo sånne folk stå med sånn skilt med repeal og fuck Obamacare. Ja, altså, ja det er litt sånn ironisk. Falsk bevissthet, som man kaller det da. Men det jeg aldri har forstått, altså den jevne amerikaner, hvorfor aksepterer han at helsevesenet og på en måte er så dårlig i Amerika? Fordi det er en passivitet, og der folk blir dratt veldig inn i propaganda og i polarisering og sånn. Men hvis du ser de store meningsmålingene, så ser du at også altså et veldig signifikant flertall av amerikanske velgere vil ha et godt, la oss kalle det gratis helsetilbud, eller et grunnleggende, veldig billig helsetilbud, inkludert flertallet av republikanske velgere. Men det er noe med at, hvem er det som betaler lønna til politikerne der? Altså de får jo en lønn, hvis du er senator eller konger, så får du en lønn, men hvem er som egentlig betaler lønna? Jo, det er de, det er som jeg sa i stad, det er helse, det er medisinbransjen og forsikringsselskapene som styrer helsepolitikken, og de styrer, og derfor også politikere, ved å styre politikerne. Så de bare gjør som de blir bedt om, men så sier de, og det tenker jeg er en kjip greie med USA, noe av det som på en måte irriterer meg med Trump er liksom, og se han meksikaner som krabba vi er der da. Nå kommer han og tar deg. Ikke sant? Og det er noe med at Lyndon B. Johnson sa en gang, han var jo ganske hard fyr, og var vel egentlig litt sånn rasist på privaten til å begynne med og sånn. Han var fra Texas, og sånn med folk i slekta, min gamle folk, grannunkeren min og sånn, var jo åpent rasist. Altså, likte ikke farga folk og sånn, ikke sant? Men men han fikk tatt bort de apartheid-lovene som var i USA, som forhindret svarte folk i å ta banklån, forhindret dem å starte business, forhindret dem å bo eller gå på skole der de ville. Han tok bort de lovene, som et Jim Crow, han fjernet de, og da fikk han jævla mye hatt fra sine gamle kjernevelgere i sør, da, ikke sant? Ja, ikke sant. Så han sa en kveld etter noen drinker, så var han litt sliten, for det hadde vært på valgkamp nede i Texas, og så hadde det vært jævla mye sinte rasister med sånn fuck you, Lyndon, og du er en sviker, raseforeder og sånn. Så var det en av de unge Harvard-utdannede rådgiverne hans fra nord som sa, hvor er det dette kommer fra? Dette hatet? Så sa han litt sånn, veldig berømt sitat, han sa litt sånn trøtt og sånn, ja, altså, hvis du overbeviser den litt sånn nedrigste hvite fyren, at han er mer verdt enn liksom den mest høyverdige svarte fyren, så vil han stemme på deg. Så gir han deg gladelig penger til deg. Og hvis du, bare du gir noen å se ned på, så sa han, hell, he'll give you his wallet. Altså, fanken heller, han gir deg lommeboka si. Og det er noe i det, og det snakker vi også om i episoden, vi skal ikke foregripe det, men vi kommer til å snakke litt om at det også var for, en form for hvitt slaveri i USA. Og det er et veldig kontroversielt tema, men vi snakker litt om det, men vi snakker litt om den splittelsen, og alle jeg snakket med har en del felles. Vi har snakket med veldig mye folk på begge sider, og vi ser at en del ting som går igjen uavhengig av hvor de står politisk blant amerikanere, som gir meg et slags håp, da, det er at alle vanlige folk, selv langt ut på høyresiden i Republikanske Partiet, synes det er noe helvetes dritt at penger har en betydning i politikk. Liksom, politikken skal jo være drevet av velgerne, skal ikke være drevet som en privat butikk. Det er mye større våpenaksept blant folk på venstre sida. Alle, nesten alle vi traff på venstre sida, dere har tunge våpen. Det var litt sånn overraskende. Og noe annet som folk er, altså folk er ikke så, altså det er noe med at det er noe fellestrekk som, altså folk i USA er veldig opptatt av rettferdighet, uansett ståsted. Og det tenker jeg er en fin greie. For eksempel det der med at rikmannsunger
slipper unna, eller at rikfolk slipper å gå i vanlig fengsel, men kan dra og spille golf i en sånn såkalt soningsanstalt, det synes også folk er noe helt herk. Det synes alle, uansett parti. Og apropos det vi snakket om i sted med din jobb, privatiseringen av, av fengselsvesenet er også en uting, og det er veldig, veldig. Mange enige om. Ja, det, så det er mye dritt i USA som veldig mange er enige om, men som ikke får gjennomslag, fordi at politikerne gjør faen, de bare gjør akkurat som de vil. En, og en gammel bekjent av meg som heter Jim Gold, som ble, han ble kjent for å være liksom en av grunnleggerne av den såkalte alt-right-bevegelsen. Men han er veldig opptatt av hvordan hvite folk på en måte alltid har fått skylda, hvite fattige som selv jobbet på plantasje har liksom fått skylda for slaveri etterpå. Og han sier at det er ikke, det er ikke rase som er den store skille i USA, det er inntekt, altså er klasse. Ikke sant? Men, men han snakker om at han ga ut en veldig kul bok som heter The Redneck Manifesto, med undertitelen «Hvordan rednecks og hillbillies og white trash ble syndebukkene til Amerika». Og da snakker han om at han bodde i Kalifornien en stund på 90-tallet, for ofte i, ofte i disse delvalgene og i store, altså, ofte så er det små folkeavstemninger som er lagt med i valgseddelen. Og da er det sånn, stemmer du for eller mot forslag 3A? Og da må du vite hva det er, og det er, da var det et av forslagene var en regulering av forsikringsselskaper. Det var noen som hadde foreslått det, i, altså en Kalifornien-politiker, og så ble det opptatt folkeavstemning, og selvsagt så tappte jo forsikringsselskapene den. Så det dundret ingen som ville at de skulle få noe spesial, kunne få kreve en ekstra avgift, eller hva det var. Men så sier Gold, og så gikk det, gikk det et år. Det er ingenting som skjedde med den loven. De fortsatte fremdeles å ta den avgiften. Så gikk det et par år til. Nei, fortsatte fremdeles å ta den avgiften. Så ingenting skjedde. Så du lærer folk at det har ikke noe å si om det stemmer, for det skjer ingenting. Det er jo derfor sånn som Trump kommer til makten, for at det er jo litt sånn som du forteller nå, at uansett hvem som på en måte kommer til makten, så skjer det veldig lite forandringer. Men akkurat når Trump begynte å love liksom helt ekstreme ting, så virker det som at folk tørte ikke å si det så jævla høyt, men de støtta det liksom, de tørte ikke å si det høyt, men de støtta det. Men det nå som Black Lives Matter og alt det er kommet på banen, så tør jo hvertfall ikke folk å si at de stemmer Trump. Nei. Men så, det er også veldig interessant for eksempel altså det at altså jeg hadde en ung, eller han som var gift med tanta mi var egentlig en jævla død fyr, det sier jo de barna, så Will, han var sheriffbetjent, men han skrøyt ofte at han drev med rasisme, og fetteren vi fortalte at det var en svart handicap av mannen som bodde i den lille byen deres i Kansas, og da tok Will og kollegaen hans og bandt den til en stolpe midt på torget, sånn at den liksom grillet i ettermiddagssola der, mens de bare stod og lo liksom og drakk, liksom spiste smultringer. Sånn at det var liksom om å gjøre, men folk også langt ut på høyresiden mener at det er på tide med en politireform i USA. Dere hadde intervju med han, Sean Simmons, ja. Ja, det var jævlig bra. Det var veldig interessant. Ja, for han, for å høre om hvordan det livet er. Skikkelig også, ja. Fordi at det er sånn tvega, eller det er flere sider ved det. Altså, ettersom all velferdsstat og sånn veldig mye har blitt lagt ned, så er det eneste kontakten mange fattige folk har med sivilsamfunnet, eller med storsamfunnet, det er politiet. Så mange politifolk gjør en kjempejobb i USA, og nærmest som sosialarbeidere. Ja. For de må rett og slett, de må hjelpe unge. De er barnevern, de er familierådgivere, de er alt. Har du sett den dokumentaren om Flint? Ja. Det er ganske spesielle greier, altså den anbefaler jeg alle å se på for å få litt innblikk av hvordan det er i de fattigste delstatene i USA i forhold til forskjellige etater, da, som for eksempel politietaten. Ja, de, men de gjør en kjempejobb, veldig mange politifolk, men så har du jo de som, altså det er noe med at det er mange steder så er det er ikke noe school, hva heter det, police academy. Nei, det virker som en veldig kort kurs. Ja, det hørte vi på Sean Simmons-episoden, for dere som ikke har hørt den. Anbefales på det varmeste, veldig bra. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Sean er jo en kar som jeg kjenner godt. Han flyttet til USA, og det tok ikke lang tid før han var politimann der nede. Han har jo litt erfaring fra sånn dørvaktbransjer og sånn her hjemme tidligere. Det er jo skremmende at du kan bli politi etter 6 måneder i USA da. Det er litt, det er litt synd altså, det er jo ikke litt synd, men det er et krav. Også liksom venner jeg har som er libertarianere da, langt på høyresiden, liksom, de bare, altså fuck politiet. Og, men også er det interessant å se hvor
For eksempel, så derfor har liksom BLM's Black Lives Matter sine krav, altså det, det har støtte blant flertallet av befolkningen. Ja. Flertallet av befolkningen. Men så er det også nyanser der, for eksempel, vi møtte en av lederne for Black Lives Matter, som heter H. Knusson, veldig trivelig artig. Skikkelig spennende, det gleder jeg meg til å se. Han var hvit, eller? Ja, det blir veldig spennende. Nei, han er jævlig solarimsbrun. Ja. Men han, og han også, vi snakket om dem, altså... For han snakker om at det er 2,5 større gang større sjanse for å bli drept av politiet dersom du blir født som svart enn som hvit i USA. Ja, ifølge statistikken deres. Ifølge, men det er også nyanser, men hvis du knekker de tallene på litt annen måte, så vil du si at det er ikke hudfarge som er den største bestemmeren av det, det er inntekt. Så egentlig er du fattig, så er det mye større sjanse for å bli drept. Og det var han også enig. Så det politivold er noe som går utover egentlig alle med dårlig råd. Men tror du det er på grunn av i enkelte distrikter hvor de fattige bor, så er politiet dårligere utdannet og har kanskje dårligere moral enn i for eksempel Hollywood? Ja, jeg tenker, altså jeg har sett, jeg surfer jo, så jeg har vært mye som Malibu og sånn, som er et av sikkert verdens, og Newport Beach, altså steder i Sør-Kalifornien, hvor broren min bor, han bor i Orange County, men og da ser jeg liksom, hvordan politiet der er veldig, veldig hyggelig da. Men det er fordi at de er liksom, altså Beverly Hills politi eller Malibu politi og sånn, de er jo egne politidistrikter, og de, det er jo ofte sheriffen, sheriffen må jo stille til valg, ikke sant? Det er jo politisk stilling. Sånn at det er veldig sånn, vi gjør jobben vår, og det sier de på en måte om Rodney King-saken, var at grunnen til at Rodney King ble stoppet av figuring, var fordi at han var svart i et veldig, altså de folka ville ikke ha noen svarte folk der. Nei. Så han gjorde egentlig bare jobben sin i politifolka, sånn mellom linjene da. Men det jeg skulle si var, jo så også de, blant de libertarianerne, så er det veldig sånn, altså nå må politiet skjerpe seg liksom, og det var, men det er interessant å se hvordan media fremstiller dette. Jeg vet ikke om dere har fått med dere. Det er en organisasjon som blir kalt for Boogaloo Boys. Jeg har ikke egentlig fått med meg. Det er en sånn gjeng med blottere. Det er blottiser. De blottstiller sjela si, Aron. De driver med poesi. Ja. Nei, det er en gjeng med veldig bevæpnet unge menn som går med Hawaii-skjorter. Og så skuddsikre, altså de har tactical gear, som, veldig, som jo alle menn i USA har fått seg tvert. Ja, men, det de får vi i Norge og på gameon.no. De har kevlarvester og drit og møkk, og så har de disse Hawaii-skjortene. Hvorfor de har det? Det er fordi at de på Hawaii, i hawaiiansk tradisjon, så har de noe som heter lao, og det er når de helgriller en gris. Det vil si snuten, da. Ja. Oh, ja, så de har på seg den for å vise at vi er klare for å drepe politifolk. Ja. Dette er jo trumpister og sånn. Ja. Ikke sant? Sykt. Men så jeg kom i kontakt med noen av de folka her, og da i Michigan. Og det var sånne som ser ut som deg, altså skjegg, altså MMA-ører, unge tatoverte menn, som du ser og veldig hvite. Men, og jeg skulle over da, for å besøke dem, så ble det ikke noe på grunn av korona. Men de var liksom, de var veldig glad i spanske borgerkrigen, altså, altså anarkisten og sosialisten som slåss mot fascisten. Ja. Fascist mot Franco, de var på den siden. Så spørte de, hva gjør dere? Nei, vi patrullerer inne i Detroit og sånn på BLM-demonstrasjoner for å forsvare BLM. Det er sykt. Så det er veldig sammensatt og ganske kaotisk, det bildet her. Ja. Og så sa han til meg, ja, hvis ikke du får tak i meg, eller han Michael, han andre da, de neste dagene, så er det fordi at det sies at Facebook nå har bestemt seg for å utrydde alt som har med Boogaloo Boys på Facebook. Så nå stenger de accountene våre. Også, fordi de mener vi er nazister. Så hvis du ikke hører fra meg nå, hvis du ser at kontoen min er blitt deaktivert, så er det for at Facebook har stengt alt sammen. Ja. For øvrig så ligger vi i dekning nå, fordi at noen nazister har fått tak i adresselistene våre. Ja, så sier jeg til han, faen, dere må ta vare på dere selv, så bare, Thomas, vi greier det. Ja. Vi greier det. Ja. Så men det er veldig sammensatt nå, da. Så det er, det er veldig kaotisk. Ja, det du forteller nå, nå har du... Altså det er utrolig spennende historie om alt du har lagt frem nå. Mm. Men det jeg trekker ut av, det er jo ekstremt komplekst samfunn. Det er masse sammensatte problemer. Mm. Og så ser jo også, du nevner noe som har en sånn hovedtendens. Det er penger. Mm. Det er forskjell mellom fattig og rik. Mm. Og vi prater jo om et samfunn hvor det er veldig privatisert. Mm. Oppi alt dette her sånn, ser du noen løsning på det? Ser du noen vei, en bedre vei? Jeg skal skrive en litt sånn... TV-scenen er jo den er ganske sånn objektiv da føler jeg, men nå skal jeg fått lov å skrive en sak, for jeg brenner jo veldig for dette, for jeg synes altså,
jeg flyttet tilbake til USA på, i 2008, og så var jeg der noen år, og så kom jeg tilbake liksom i 2011-2012, så merket jeg at mange av vennene mine har begynt å få dårlig om det, og dette er middelklassefolk. Ja. Og det var i kjølvannet av finanskrisen, så hadde vi ikke vært hos tannlegen. Mm. Og vi intervjuer en journalist i Detroit, ja. som har vunnet Pulitzerpris, som heter Charlie LeDuff, jævlig fet fyr, og han sier, det er en ting som er farligere enn and there's one thing that's more dangerous than the never had, og det er the once had. Altså, mm. Han som en gang hadde noe, mm. er mye farligere enn han som aldri hatt noe. Ja. Og det er det fallet at middelklassen ble borte, og det ser du nå med våpen, kevlarvester, ja. Skriking, polarisering, trusler, mm. alt dette der, det er, og hvis man skal trekke fram to tendenser de siste 20 årene som har bidratt til dette her, så er det veldig lett å peke på to syndebukker. Det ene er Irak-krigen, hvor USA gikk all in på en helt koko krig, basert på en faktisk fake news. Basert på fake news om masseødeleggelsesvåpen. Og dette er en krig som gjør at folk nå kvier seg for å sende barna sine til, altså tilliten, folk i USA har alltid sendt munntak av Trump-familien, hvor ingen har vært i forsvaret. Alle i USA har masse forsvarsfolk i familien, meg selv inkludert. For at det har vært en del av sosialkontrakten. Dette er vårt samfunn, vi skal forsvare det, og vi skal hjelpe folk andre steder. Enten mot nazisme, eller kommunisme, alt, ikke sant? Det var en offervilje. Hvis du går til en hvilken som helst småby ut på prærien, så vil du se enorme monument midt i byen, med liksom hundrevis av navn, og det var de fra den lille grenna som døde i første verdenskrig, som USA egentlig ikke var en del av. De dro for å forsvare da, det de anså for å være fransk og brittisk demokrati fra liksom tysk barbarisme. Så det har vært en veldig offervilje, men kontrakten er at du skal få sønnen min i 4 år, men ikke finn på noe piss. Men en ting så som... Og det tillitsbruddet, det skjedde med Irak-krigen. Folk skjønte, vi invaderte et sekulært land, altså et ikke-religiøst, det er et av de få ikke-religiøse landene i Midtøsten, vi invaderte dem all in på grunn av muslimsk terror. Hvordan var det dette her? Ikke sant? For at de sa at det var på grunn av masseødeleggelsesvåpen, men de greide å i huet til folk å koble dem, nå skal de få igjen for 11. september. Ja, ja. Men det var jo ingenting, altså Saddam Hussein er ikke noe, altså, jo det var noen Al-Qaida-baser i Irak, nå husk på at det er to helt forskjellige verdener, selv om de ser like ut, og det er muslimer. Det er, altså, Irak og Saudi-Arabia er jo blodfiender. Ikke sant? Det er det ene, altså et tillitsbrudd med Irak-krigen, og enorme skattepenger etter hvert som velferds... Fordi når du kutter bort skatten til de rikeste, og du kutter bort reallønna til alle andre, så må du... Altså, hvor skal du få tak i penger til det verdens største krigsmaskineri? Husk på at amerikanske forsvaret er verdens største forbruker av fossilt brennstoff. Skjønner du? Da må du skattlegge mer. Hvor skal du få den? Nei, da legger du ned brandvesenet, lokalpolitiet, skolen, biblioteket, alt det ryker. Og det Bush og Cheney snakket om på slutten, nå skal vi snart, vi vet hva, vi vurderer å gå etter Social Security, som er minstepensjonskassa, som er folks egne penger de har betalt inn. Ikke sant? Vi skal begynne å ta de vi får betale denne krigen. Og det var et enormt tillitsbrudd, og det gjør at folk nå legitimt på en måte, det er derfor Trump vet at han kan si fake news om alt, for at folk vet at sønnen, altså nevøen min døde han i Irak på grunn av fake news. Fuck fake news, ikke sant? Det andre er finanskrisen, som gjør at veldig mange folk, altså unge folk i dag, ikke stoler på bankvesenet. For man deregulerte, man tok bort alle reguleringer, det gjorde man før, det gjorde man i 19 på 20-tallet, man gjorde det på 80-tallet, man gjorde det nå. Man tar bort alt, man gjør om samfunnet til et kasino, og hvem er det som vinner i et kasino? Til slutt så er det alltid huset som vinner. Så du gjør om, det var reguleringen på blant annet at banker ikke fikk lov å bruke sparepengene til folk og gamble med på børsen. De reguleringene ble borte. Så det gjorde man på 20-tallet, det førte til børskrakk i 1929. Det gjorde man på 80-tallet, det førte til børskrakk i 1987. Og det er det Trump gjorde nå, som gjorde at det var en liten oppsving i realen og i nedgang i arbeidsløshet. Men det er som Sigbjørn Johnsen sa, at du pisser i buksa for å holde deg varm. Og det skjer altså når du fjerner alt som er av sivilsamfunn, så vil liksom, ja, da tok bort arbeidsgiveravgiften, ja, da er det lettere å ansette noen. Ikke sant? Og det funker jo til en viss grad, eller en stund, men så vil det bli bort, altså,
så vil jo effekten avta. Og man så at veldig mye av de pengene som ble spart ved, de selskap, ved at Trump kutta selskapsskatten, ble brukt av rikfolk som eide til å kjøpe egne aksjer. Mm. Så det stimulerte ikke samfunnet så mye, eller økonomien. Så er det jeg tenker at hadde det ikke vært for koronaen, så ville vi nok sett en recession komme nå. Om ikke nå, så i hvert fall i periode to dersom man vinner en gang til. Det tror jeg. Jeg synes det virker som at USA nesten bestandig, mange hundre år tilbake, har liksom skapt fiender som egentlig ikke er en reell trussel i det hele tatt. Og det kan jo hende at det er med motivasjon å putte penger inn i krigsmaskineriet, sånn at de som sitter med aksjene der kan tjene på det. Det høres litt sånn illuminati ut når jeg sier det, men se på Vietnamkrigen. Det har jo aldri vært en direkte trussel for USA. Se på Kuba, hvis man ser på Russland, det er alle de der tingene som de har lagd, we're in war og alt, men det har jo aldri vært egentlig krig på amerikansk jord. Nei. Med unntak av terror. Nei. Så de har vel egentlig aldri stått ovenfor en reell trussel, men allikevel så motiverer de folket sånn som med for eksempel terror da, 9/11. Det har jo aldri vært så innenfor å okkupere som akkurat da, når Afghanistan røyk, liksom. Nei. Sånn har det vært i så lenge jeg kan huske, og sikkert flere hundre år tilbake også, men tror du det sitter noen mennesker da og nesten planlegge hvem som skal være fienden, sånn at vi kan fortelle folket om at nå er Vietnam skummelt og kommunisme. Jeg tror altså, det er også et problem nå, er alle konspirasjonsteoriene, men jeg tror ikke dette er en konspirasjon. Jeg tenker at det er bare sånn makt alltid har fungert. Enten var i Romerike eller i hvor som helst, så var det at makt vil jo prøve å holde på makta, og makt vil jo prøve å holde på egen kapital og prøve å akkumulere enda mer. Men er det lettere? Spillet har alltid vært... Men Trump er jo den eneste presidenten som ikke har gått i krig, da. Ja, han... Og det gikk han jo veldig til valg på. Ja. At folk er dritleie på grunn av Irak. Og det synes jeg absolutt han skal få en slags heder for. Mm. Men så er det jo et dobbeltspill der. For eksempel så har det ikke blitt trukket noe... ingen styrker har blitt trukket ut av Midtøsten enda. Nei, det er jo masse der. Ikke nå i løpet av... Altså, ikke i hans... Kan det være at det har skjedd noen siste halvåret? Ja. Men det er noe med at, og det skjærer enda mer i hjertet, det er det jeg tenker er litt kjipt med Trump og republikanerne, at de vet akkurat hvor desperate folk er, ja. Og så sier de, vet du hva, vi skal ikke sende sønnen din til noe jævla drittland lenger. Nei. Du skal få slippe det, men sønnen, altså, det har ikke kommet så mange sønner tilbake enda, nei. Og veldig mye har blitt flyttet på, som følge av avtaler han har gjort med Saudi-Arabia, blant annet så blir jo, USA er vel ganske tungt involvert i denne folkemord rett og slett som skjer i Yemen. Ja. Altså det var jo Obama som startet det, og Trump har gått all in i det også. Så det er noe med, eller Obama stiltiende, og dette med dronekrigføring liksom, altså Trump har jo økt droneattacks, men også tatt bort noen reguleringer som gjorde at det måtte være innsikt, altså transparency. Ja. Tror du det hadde vært noe bedre hvis det er Hillary eller president da? Nei, det tror jeg faktisk. Når det gjelder krig, så er det ikke noe tvil om at det kanskje ikke hadde gått så jævlig bra. Nei, det tror ikke jeg. Men det er også sånn som det blir, og det sier litt om, altså, i første dokumentaren vi lagde, så snakker vi om Walmart som et eksempel, for det er største private arbeidsgiverne i USA. Ja. Når Walmart kommer inn til en småby, så ødelegger, Walmart er en fattigdomsmaskin. For de kommer inn, kjøper seg et jord utenfor byen, setter opp butikken der på en uke. Jeg kjenner selv en god venn av broren min som legger betongen for Walmart. Ja. Men det går jævlig fort. Og så, i løpet av kort tid, så er alle butikkene i Main Street er lagt ned. De heldige der får kanskje jobbe på Walmart til en drittlønn. Ja. Og Walmart betaler så lite at det går utover de sosiale, altså at lokale kommunen må skrive ut mer altså nødhjelp til folk. Ja, ja, det er såpass. Men er Walmart så billig? Walmart selger jo masse Kina, eller tredje verden produserte varer. Så de er billige liksom? Ja, ikke sant? Så det er billig. Ja, så folk vil ha det. Det er tvegasverd. Altså, du tar fra folk levegrunnlaget, men de får kjøpt storskjerm-TV-en, koster $200 mindre. Det blir sånn som nettbutikker i Norge da. Altså, vi tenker, yes, jeg får den jakka med jævla billig, men du glemmer at kanskje faren til kompisen din som driver IVC sport i Alta går konkurs liksom. Og det som er symptomatisk for topartiet, spesielt valget i 2016, men også hvordan det demokratiske partiet som jo skulle være arbeidsfolkets parti har sviktet fullstendig de siste 40 årene med blant annet frihandel som Reagan foreslo og så innførte Bill Clinton, såkalte NAFTA-avtalen som jo tømte USA for produksjonsindustrijobber.
Hillary Clinton sitter i styret for Walmart. Gjør det, ja. Og det er det valget du har da. Du har valget med den eksentriske gjerningen som muligens eier noen hoteller. Det vet man jo liksom. Altså, hvem er som egentlig eier hotellene? Ja. Om han bare styrer brandet. Han er flink til å vise seg frem da. Ja, ikke sant? Ja. Du har en markedsføringsgeni som er slått på stortlomma. Og så har du en usympatiske, rett og slett høyre dama som er glad i buksedress. Hillary. Ja. Men det som jo skjer er, det jeg skulle si om konspirasjon, altså jeg tror bare det er sånn makt fungerer. Og jeg tror at noe som jeg synes er veldig skremmende nå er konspirasjonskulturen som... Og det ser man på, det så man i Tyskland også, altså etter den dårlige, de dårlige fredsavtalebetingelsene som Tyskland fikk etter Første verdenskrig, drev jo Tyskland ut i et helvete. Mm. Med sult, inflasjon, alt dette her. Du kjenner masse trillebår med penger for å få kjøpt et brød. Ja, ja. Og så greide, altså det var bare en enorm katastrofe for Tyskland. Noen har skylda, og så begynte konspirasjonsteorien å gå. Og ja, det er, du vet jo hvem det er som styrer. Og i det vakuumet der, der kommer Hitler inn. Der kommer Hitler inn og Goebbels, og fyller samfunnet med, du vet jo hvem som ikke må, trenger en trillebår for å kjøpe penger, eller for å kjøpe brød. Ja, jeg har støttet av valgkampen min. Litt som deg. Ja. Og det, du ser akkurat de samme mekanismene nå, blant annet nå er det noe som heter QAnon, som er jævlig svært, som går ut på at, for jeg tenker, Obama og Hillary og sånt, dette var jo krigs, de var i lomma på herskende kriger, krigseierne da, for å si det sånn, det er ikke noe tvil om. Nei, ikke det hele tatt. Men, så, og det må de kritiseres for, men det som dukker opp nå er at, nei, de folk, sentrale folk i det demokratiske partiet, de offrer barn. De spiser, de skjærer opp barn for å spise adrenalin, adrenokromet deres, for det holder unge, det er, de er vampyrer. De driver med barnetrafficking, de driver med barneknulling, og sentrale folk i kretsen til Hillary Clinton driver blant annet et barnebordell i kjelleren på en pizzarestaurant i Washington D.C. som heter Comet Ping Pong. Og dette her har gått fra å være helt i ytterkanten av internettet, sånn dette er jo kommet fra 8chan-miljøet, til å bli ganske mainstream. Nå går det tannleger og lærere og vanlige folk rundt i USA og tror at det er dæmoner og vampyrer som styrer det partiet de ikke liker. Nå hjelper vel ikke saken med Jeffrey Epstein, denne konspirasjonsgreia der, noe særlig da? Nei. Men, sånn, at det, sånn at det er klart at Bill Clinton, klart han har purt jente på den øya, det er ikke tvil om det. Ja. Men det er jo litt spesielt at han ble drept i fengsel. Det var ikke Bill Clinton som satt med makten da han ble drept. Det var ikke det. Så det er noe med... Se på den killing-lista til Hillary, holdt jeg på å se. Men du tror du det er noe i det? Tror du hun har noen mord på samvittigheten? Jeg vet, altså... Hun, ja. Hillary? Jeg tenker at det er veldig lettvint på en måte. Så liksom, altså det man... Da tenker jeg... Altså jeg tenker at dette er... De er ganske kriminelle. Altså er du... Veldig mange toppolitikere du sa er på et sett og vis kriminelle fordi at de tar penger for å ødelegge helsevesenet og for å starte krig. Eller så har du Erna Solberg som sier «Åh, her, vær så god, skal du få 300 millioner kroner». Tusen takk. Men det virker sånn... Og så blir det en feel-good-greie rundt det, for at sånn som pressen i både, det er faktisk høyre presse i USA og vanlig presse i Norge, la oss kalle det venstrepresse, har til felles at de fremstiller Obama og Hillary som om de er slags SV-ere. Det er det ikke, og det sa jo Obama. Jeg er Reagan-fyr, jeg. Jeg er Reagan-it, ja. Altså, det er noe med at... Det er en fyr som heter Noam Chomsky, som er langt ut på venstre, men jævlig smart fyr. Eldgammel gubbe. Han har skrevet en bok som jeg vet også en del folk på høyre siden har begynt å lese, som heter Manufacturing Consent, altså hvordan man lager enighet. Og sier at, og det er, han sier blant annet at systemet i USA er rigget så pengene går opp, og det er blant annet ikke minst med endeløse kriger, ikke sant? Han sier at hvis du bare tar to partier som egentlig er ganske like, og så lager du masse krangling mellom dem, så tenker folk, åh, faen, vi har ytringsfrihet, vi. Ja, og her er det fritt. Enorm spennvidde. Så det de krangler om er liksom hvilken vei du skal bøye bananen. Mm. Det er rart det bare er to partier, også. Er ikke det litt spesiell? Altså, hvor mye har du å velge mellom da? Du har også ofte da to kandidater som er egentlig ganske ubrukelige, og ofte ikke politikere i det hele tatt. Hvordan er det USA endt opp med å på en måte ha, hvis du ser på Arnold for eksempel, guvernør i California, veldig stor stilling i en stor stat med mye omsetning, mange millioner mennesker. Se på Ronald Reagan liksom, han var jo skuespiller. Se på Donald Trump, han var jo egentlig reality-kjendis og hotellgründer. Altså, hvor finner de dem, skjønner du hva jeg mener? Det, problemet er jo litt at den ene kandidaten er jo ofte verre enn den andre. Ja, ja. Nei, det er, men det er det der ligger håpet.
tenker jeg da, og det vi snakket med en Harvard-fyr som heter Robert Putnam, som fra en sånn stålbelteby i Ohio, veldig kul fyr. Han kanskje den i hvert fall i USA, om ikke verden, som kan mest om sosiale ulikheter, hvordan, hva det gjør med folk, hvordan det oppstår. Og han sier at håpet hans at det vil komme en ny bølge. Teddy Roosevelt, altså ikke Frederick Delano Roosevelt, men han som var president rundt 1900-tallet, han representerte en sånn bevegelse med unge patrioter som sa at skal vi ha et ordentlig land, så skal vi blant annet innføre high school. Ikke sant? Vi skal få en biblioteker. En porn. Porn in high school. Porn in high school. Porn in the USA. Også, og, ikke sant? Og liksom dette samfunnsbyggingsprosjektet da, som på en måte har blitt helt borte i USA for veldig mange. For at folk har gitt opp, og det er pengemakta som rår, det er bare ikke noe vits, og jeg går heller bare kjøpe meg automatrifflen og fuck valget, liksom. Helt enig. Helt enig. Sånn men håpet hans at det vil komme en ny bølge sånn, og det tror jeg, jeg skal ikke legge skjul på at jeg er veldig fan av Bernie Sanders, og jeg tenker at den bevegelsen hans mobiliserte, ikke bare liksom unge punkere, men altså gamle kjerringer ute på bygda i Kansas, elsket han. Ja. Har du hørt at, hans podcast på man kaller det liksom at man sier han er sosialist, og det vil aldri funke sånn, men det er noe med at han var ikke så jævlig mye til venstre enn for, en, liksom en høyre mann i Norge. Liksom. Altså, det er bare litt, få inn noe basic helsestell, få inn noe, få slutt på endeløse kriger, få, kanskje få rustet opp noe sånn at folk kan gå på få 4 år i høyere utdannelse uten å måtte være gjeld resten av livet. Det var de basic tingene der. Og så, kommunist! Vet du hvor mange folk Mao drepte, eller? Det er sånn, ja, men det, vi kan godt snakke om Mao og Stalin etterpå, men kan vi, ikke, kan vi gjøre sånn at folk ikke må dø på gata av sult etter at de har overlevd kreft, fordi at de må betale selvgiftregninga? Men du tegner et veldig dystert bilde, og det du prater om, altså dette er jo på en måte en nedadgående spiral, som hvis den ikke brytes fullstendig, så går det kun en vei, og det lukter helvete. Det jeg lurer på, det er hvordan skal man klare å stoppe disse store konglomeratene som da driver, altså medisinkonglomeratene, militærmaskineriet. Hvordan skal det stoppes? Hvordan skal man klare å få den økonomien så at det begynner også å gavne den jevne amerikaner? Atombombe, ferdig snakket. Det hadde vi en annen podcast her sånn. Svar på alt, atombombe. Asfaltere, ja. Nei, men, hvor skal de starte den? Hvor skal de klare å kjempe på dette privatiserte maskineriet? Det er det Putnam sier, at du må bare starte på grasrotnivå. Folk må bare ta seg av nabolaget litt, nabolaget sitt. Og, bring your gun. Bring your gun out. Og liksom, folk har skjønt at eliten, altså store makteliten i USA, har ikke noe tilby. Men holder det? Holder det at de begynner på den måten? Jeg vet ikke. Jeg tenker at det var litt sånn inspirerende, men jeg vet ikke. Må huske på at ordet populisme, jeg tenker at svaret ligger i populisme. Populisme er blitt et skjellsord, det betyr at du er rasist og alt mulig sånn. Men populismen ble startet i Kansas på 1890-tallet av bønder som hadde fått nok av å bli skrudd av rikfolk ut på kysten. Og de startet da det eneste virkelig store tredje partiet i USA noensinne, men som dessverre liksom kokte bort i Første verdenskrig og diverse litt dårlige valg. Men det var et parti som fikk veldig popularitet på veldig kort tid. Og det var det man kaller for sunt bondevett. Det er at barn skal gå på skole, ha helse, uansett hvor mye penger foreldre har. Du skal ha muligheter i livet. Vi skal ikke ha kriger for alt mulig. Altså, de basic verdiene der da, som veldig mange, altså som flertallet av amerikanere er enige, der tenker jeg at det ligger et håp, det er en slags populisme som går litt andre veien, og ikke bare skylde på meksikanere for alt mulig, eller skylde på lizard, at reptilianerne har tatt over verden, liksom. Altså, jeg håper jo det du sier, altså det stemmer at det håpet er reelt, men etter det du har fortalt nå, og litt av hva man følger med i media, så må jeg jo si at jeg er veldig dyster i forhold til hvordan den fremtiden er for den jevne amerikaner kommer til å være. Nei, jeg har ikke, altså det ser jo ikke lyst ut, altså, men vi får bare se hva som skjer nå. Og det har jo mye å si for oss. Det har mye å si for oss. Amerikansk økonomi, det påvirker direkte norsk økonomi. Ja, det gjør det altså. Eller alt, altså geopolitisk. Hvordan du og meg har i hverdagen. Men det tenkte jeg faen meg på. Altså, jo, det er det andre som skjedde, var finanskrisa, som sagt. Mm. Det er som fetteren min sier, han Kelly, som var den gamle fallskjermjegeren og som bor i Las Vegas, som folk så på TV i første dokumentaren vi lagde, han sa det veldig poetisk. Han sa at finanskrisen broke America's heart. Mm. Det var noe med at tillitsbruddet var så sterkt, at liksom, først liksom blir barna våre sendt i en sånn helt rar, enorm krig, og så forsvinner huset vårt. Og så hva som skjedde etter at banken tok huset, så fikk bankene en bailout.
Ja, visst. Ja, og da tenker folk, dette er feil. Ja. Dette er et avdæf, det er en dealbreaker. Ja. Men dere har jo redd med alt det du sier nå, og du sier at den jevne amerikaner ønsker jo egentlig altså, noe mer lignende modell enn vi har i Norge. Mm. Allikevel så finner du ikke mer patrioter enn hva amerikanere. America is the greatest country in the world. Jo, men den patriotismen tenker jeg har vært. Men husk på at USA ble grunnlagt av folk som ville slippe unna adelsmenn og konger og presteskap og alt mulig faenskap, og kunne ha en verden hvor du kunne, hvor hvem du var betydde mye mer enn hvem foreldrene dine var. Så USA som grunnprosjekt er jævlig bra. Men så er det klart, det var jo litt, var det noe litt rusk i maskineri her og der med slaveri og folkemord på indianer og sånt. Det er jo jævlig interessant dette her sånn, altså. Ja. Ja, men ok. Ja. Men i alle fall, folk får følge når det er dette her skal sendes. Dette kommer på søndag. Ja, 6. oktober har vi premiere på UXA, heter serien. UXA, hva er det det står for da? Nei, det var bare at USA med liksom en X. Ja, ja, det er en USA-play på ordet. Ja, det er en mann 50 som får lov å lage navn på, får lov å lage ordspill. Da kan det gå sånn. Men det kan jo se kult ut med logoen og sånn, det der da. Ja, vi tenkte at det er grafisk så ser det kult ut og sånn. Ja. Men det er, altså, vi begynner med gamle barndomshjemmet mitt, som er det gamle rustbeltet, som det heter, ja. I Wisconsin, som jeg så til salg helt tilfeldigvis. Det var sånn jeg fikk ideen til serien. Ja. At jeg så den på Trulia, som er USAs Finn.no når det gjelder eiendom. Ja. Jeg så det huset til salgs for $50,000. Tenkte jeg, faen, dette var en gang i tida, for dette var en del av Detroit-økosystemet, en del av bilindustribeltet. Ja, Michigan. Og Detroit var verdens rikeste by på 50-tallet. Ja. Hva skjedde med når et hjem i det som en gang var verdens rikeste område, blir gitt bort, altså 50 000, det var 400 000 kroner. Mm. Men hva er det egentlig som skjedde der? Er det outsourcing av bilindustrien? Det er en perfekt storm av det, får du se på UXA. Ja, okay. Og vi drar tilbake til byen og snakker med barndomsvenner der. Ja. Men nå er det jo helt fantastisk der, nå er det masse coffeeshops og sånn da. I Detroit? Ja. Er det ikke bare gate? Det er lite sånn sentrumsområde. Ja, men, gange, ja, men det er litt bilindustri. Chrysler, altså Fiat kjøpte Chrysler, ja. Og har satset litt på, så de har bygd noe fine, jævla fine, men det er rart å dra til det, for at det er så mye av det som er lagt ned, ja. Sånn at der er brandvesen og kommunen som har sagt at hvis du bor der og der, så kan ikke vi komme og hjelpe deg med brenner, for det er ikke vann til brandhydrantene der, vi kan ikke betjene det, ja, så de oppfordrer folk til å flytte sammen tettere i klynger da. Sjukt. Men den gamle Packard bilfabrikken da, jeg tror jeg var i hvert fall verdens største fabrikklokale. Den er faen meg, altså det er en kilometer lang, det er jævlig, men den har du sett i mye sånn hiphop-videoer og sånt, tror jeg. Ja, det er den M&M står og rapper inni den mens den er tom for å få ekko med samme. Det kan jeg tenke meg. Ja. Detroit, vi nevner jo, altså Detroit var jo ikke bare verdens rikeste by, men også kulturelt en av verdens viktigste byer, altså både punk, hiphop, tekno, ikke minst soul, altså Motown, og ikke minst rock'n'roll. Ja, og blotting. Kommer jo fra og blotting og roking, tupp-roking, altså den litt avanserte roking som skjer mot, hvor man er mer, man jobber flens og glans, mer enn skaft. Ja. Jeg ble utviklet ingeniører ved Runkeinstituttet i Detroit. Ja. Det går jo fra dyp amerikansk innenrikspolitikk til tupprunking, altså. Det er helt sykt. Ja, men det er viktig, det. Enten så har du forut eller ikke. Det er enkelt og greit. Men det jeg lurer på, liksom, hva er det som... Altså, det var jo milliardbusiness å lage biler og deler, og det var jo in-house i Detroit. Altså, folk lagde deler, skruer, muttere, oljer, alt ble laget i Detroit. Mm. Hvor har det blitt av dem? Altså, er det Kina? Mm. Mexico, Kina... Vi er inne på, du får se på serien, for han gir oss en veldig kul, kortfattet, enkel, altså lettfattelig historie av Detroits fall, han Charlie LeDuff. Ja. Og han snakker blant annet om amerikanske biler på 70-tallet, det blir ganske dårlig. Ja, det er kvaliteten. Fordi at man skulle få folk til å kjøpe bil oftere. Det var jo en genistrek, men sånn tenkte de ikke i Asia. Nei. Sånn tenkte de ikke i Tyskland. Nei. Sånn at folk skjønte etter hvert, ok, skal jeg kjøpe en bil som går i stykker, som er livsfarlig etter 2 år? Eller skal jeg kjøpe en tysk bil som varer i 15? Tror jeg kjøper den tyske. Ja. Så det er noe med det, altså, hvordan der også ser du hvordan kortsiktig profittjag ødelegger samfunnet. Kapitalismen som ikke er så bra likevel. Nei, altså, jeg er kjempefan av kapitalisme, men det er ikke naturkrefter. Det må justeres, ja, og det må reguleres. Hvis ikke, så blir det fuckings dyrehage, og det sier... Altså, disse ordene jeg sier nå, det er et sitat jeg er veldig glad i, men det er en som sa at sosialisme finnes på sett og vis i USA nå. Det er for de aller rikeste, for de får bailouts, de får alle verdiene, og så når de går til helvete, så får de bailouts.
når banken, bankvesenet holder på å floppe, fordi at de har vært for grådige, så får de bailouts. Og så er det noen matkuponger og sånn for de aller fattigste, mens resten av storsamfunnet, resten av folket imellom, må kjempe fra dag til dag i et sånt darwinistisk helvete. Og dette var ikke Bernie Sanders som sa, dette var Trump sin sjefsrådgiver Steve Bannon som sa. Kult. Nå har jeg hørt så mye negativt om USA. Kan jeg få noe positivt? Det er verdens beste land. Amerikanske drømmen er den beste drømmen menneskeheten har hatt. Og det er porno. Det er en bivirkning. Ja, det er en frynsegode. The American dream. Men på den turen gjennom Amerika, du må jo ha møtt vanvittig mye morsomme og spennende mennesker. Kjente mange av dem fra før, da. Ja. Men har du noen kule historier derfra? Nei, det var litt gøy. Du kan ta en historie fra Tønsberg. Du må se på en shoutout til en god venn av meg som faktisk vi skulle over å intervjue, men som døde nå før vi rakk å intervjue, som heter Steve Hanford. Han ble også kjent som The Slayer Hippie. Han spilte trommer i kanskje beste hardcore trommisen i verdens, altså i hardcores historie. Han spilte trommer i et veldig tøft band som heter Poison Idea, og han ble junkie som ung mann, som mens han da var verdens beste trommis, hardcore trommis, og Pantera blant annet, har spilt cover av dem på The Crow soundtracket. Han hadde langt hår, men han tok på seg parykk for det synes jeg er litt komisk, og gikk og rana altså drugstores for å få opioider, og ble tatt og sona 7-8 år, kom ut clean, helt nytt perspektiv på livet. Jævla fet fyr, utrolig kul fyr, like gammel som meg, så vi har alltid mye til felles. Vi har kjent hverandre siden vi var 20, og han døde da hjertattakk nå i våres, så han skulle jeg møte, og jeg vil bare anbefale, hvis dere har hypp å høre verdens beste hardcore punk-plate, sjekk ut plata som Steve produserte og spilte trom på som 20-åring, som heter Feel the Darkness av Poison Idea. Må høres. Forresten, når vi er inne på musikk, Thomas, du er jo Mr. Turbo Negro. Hvordan går det med dere etter korona og alt da? Alt er jo kanslert. Altså, det har ikke hatt noe... Det finnes ikke musikken. Nå er det bare NRK og royalties som er på inntektsskjema. Ja, nei, jeg gjør jo mye sånne eventjobber. Altså, jeg er mye konferansier og leder debatter og paneler og sånt, så det er jo hyggelig det. Men det er kul inntekt å spille rock på det nivået vi gjør. Ja. Men det er faktisk jævla gøy å spille også. Ja, for det er litt annerledes jobb. Men det vi ser nå er at mange festivaler har bare rett og slett strøket ut årstallet på plakaten, og så bare kjører de samme plakaten i 2021. Ja, ja. Sånn Sweden Rock for eksempel, som er en sånn gigantisk hardrockfestival i Sverige. Jeg tror de rett og slett, de beholder mer eller mindre, altså plakaten mer eller mindre identisk. Da. Ja. Men hvem vet om det blir noe, jeg er ikke sikkert det blir noen konserter i 2021. Nei, jeg håper de har bestilt billetter til Rammstein i Trondheim i 2021. Skal dere kanskje... Ja, men Rammstein, de har sånn dispensasjon fordi der flammene desinfiserer. Jeg gleder meg sånn. Trump sa jo det. Det er jævla gøy å se. Ja. Skal dere på noen Norges-turné, eller? Nei, altså... Forhåpentligvis. Jeg synes, og en annen shoutout, altså Kvelertak har jo faen meg gitt ut et mesterverk av en plate, og det var sånn 2 dager før de skulle på turnéen, så kom jo alle korona-avlysningene. Mm-hmm. Den plata som heter Splid, jævlig bra. Da tenker jeg, for dem som er unge, folk som lever av det, ja, så er dette en jævla stor tragedie. For oss er det ikke så farlig, men det er døft å ikke få spilt. Ja, for du har andre bein å stå på, men det har kanskje ikke unge artister som har kastet... Nei, men så har vi liksom spilt i band siden jeg var bitteliten, liksom. Altså, man får jo abstinenser, og det er rart å leve, ha et liv uten den der jævla høye rocken og den gode stemningen. Jeg skjønner det veldig godt. Og nå så har jo hele kulturlivet bare stoppet opp. Ja. Og jeg synes veldig synd på de som er fulltidsartister. Ja. Og det er jo ikke til å stikke under en stol at Spotify, de betaler jo ikke all verden. Det er veldig lite du får derfra. Og Tono, selvfølgelig du kan få litt der, men du skal jo være veldig heldig for å bli lista på NRK Radio. Ja, det er folk som gjør. Nei, det er live-markedet. Det er jo jævla viktig, også ettersom plate... Markedet ble byttet ut med streaming, for å si det sånn da. Ja. Men hvordan er det med deg? Er det noe rapping for de her? Ja, vi har drivet og rappet litt freestyle på podcastet, men det er... Det er bra, det var gangsterlook på... Ja, Aron der, ja. Den nye looken. Men hvis du skal sjekke ut noe rap av en med samme genetikk som meg, så er broren min veldig aktiv om den. Kim Won, det må du sjekke ut. Kim Won høres som K-pop, som koreansk. Ja, det er litt K-pop med norsk...
Gå på Spotify for å høre sjansen. Kim One? Kim One, K-E-E-M One. Wow, så han, det er tvillingbroren min faktisk. Vi lagde jo jævla mye musikk for sånn cirka 20 år siden. Da var vi rundt og rappet bare useriøst dritt og fløy rundt i hele Norge og lagde kaos egentlig. Han gjør det enda, det er litt mer seriøst, innimellom litt useriøst. Mm. Det hender jeg legger et vers for, på platene hans, men for meg så er det... Du speak the rhymes, bro. Kick lines. Yeah. Kick lines og flow. Ja. Spitten rhymes, flow, bro. Flow er visst veldig sentralt i denne sjangeren. Ja, ja. Vi spytter flammer. Yeah. Jeg spytter flammer, jeg spytter ild. Har du battlet noen gang? Det var jeg med på. Ja, ja. Jeg sto på scener. Vet du hva? Jeg kom masse på andre plass. Hele tiden. Aldri først. Men jeg var faktisk ganske god på det, på battling. Det er noen videoer av meg også, battle mot Nils med skills. Ja, han har jeg sett. Ja, hvis du søker på Roma versus Nils med skills, så er det meg mot Nils. Ja. Det er ganske heftig battle faktisk, hvor det blir en splittet dommeravgjørelse. Men hvor mye av de linjene er inn? Altså, du har tenkt dem noen ganger. Du har depot bak i huet et eller annet sted, som det og det rimer, det sitter som faen. Ja, blant annet har jeg tenkt på, hvorfor det er ingen som har lagd, jeg venter på rimer, hvor de rimer Vesla og Tesla. Ja, det blir rima hele tiden, liksom. Gjør det? Ja, altså, men da hadde jeg vært battle, så hadde jeg tenkt, ok, vi har Vesla og Tesla, ja. Den har jeg som nødutløsning. Men du vet, når du øver nok, da, la oss si at jeg sier sånn, Jan Kåre, han er glad i å klaske, Thomas er glad i å sitte med en grønn flaske. Det er jo egentlig bare, da visste jeg at jeg skulle rime flaske, ja. Men så brukte jeg daske først. Du legger den først, ja. Ja, for da blir det en punchline ut av flaskevitsen. Hvis jeg hadde, fy faen, det er jo genialt. Ja, så hvis jeg hadde bare sagt, Thomas sitter der med en grønn flaske, da hadde hørt det som, ja. Men Jan, det ser jo alle. Ja, ja. Thomas, hvis jeg sier, Kåre er glad i å finne en dame og klaske, mens Thomas Seltzer er glad i å sitte i studio med flaske. Men det er jo sånn at... Så høres det ut som det er kjempekomplisert, men det er jo ikke det. Det er bare flippet motsatt. Jan Kåre liker å daske, mens Thomas liker en flaske. For eksempel, jeg bare... Nå bare spitter jeg noe rhyme, okay. Synes jeg er jo bra. Kåre sitter der og chiller. Aron sitter med briller. Uten piller. Men du, de Marc Jacobs-brillene er jævlig fete, ass. Thanks, bro. Thanks, bro. They're national recognized right now. Bitches. Ja. Du må snakke engelsk når du har på de. Yeah, of course. It's my shades, bro. Marc Jacobs. Nå har du jo blitt skikkelig kjendis, Aron. Er det? Fan, er du single for de, Aron? Ja, jeg lurte på det samme. Altså, har alle lyst på rassholdet mitt i dag? Jeg ble helt satt ut, ass. Dette er helt sykehus. Nå er det kloroformkluten straks. Ja, altså. Vi tørste for litt anus. Men er det... Full pakke her, altså. Er du single? Nei, jeg er ikke single. Hva tenkte du på? Har du noen damer til meg? He's off the market. Nei, jeg bare lurer på noe som du blir kjendis, liksom. Det er jo... Ja, nå er det jo hot. Altså, nå kan jeg sikkert velge å vrake, men altså... Girls. I'm taken! Så du Aron på TV2, eller? Nei. Han var på TV2-nyhetene på kanskje kvarters innlegg. Og pedo-jegeren? Ja, pedo-jegeren. Pedo-jegeren fra Tveita. Ja, for at jeg prøvde å joine, eller jeg joinet den Instagramen din. Ja, ja. Nabovårs i Norge. Og da ble det, hvor var det du ikke var ønsket velkommen? Hvor var dette? Var det da, altså, jeg er ikke ønsket Norge. Egentlig noen steder, men... Ble arrestert i Bodø? Jeg ble arrestert i Bodø. Det var politiutrykning, og jeg ble jo grisarrestert, sånn sett. Fordi jeg hadde postet noe på nett, da. Jeg kan bare ringe meg på telefon, for han hadde problemet. Hadde kommet med en gang, jeg. Men nå sist med TV2, så var jeg i et sted som heter Åsbygda, og der ble det kaos. Ja, det har vært litt mediedekning der, altså. Ja, fy faen, det tok jo helt av. Det er for at Hillary styrer de politifolka. Ja, det er pedo. Ja. Hillary, det er Hillary. Jeg tror det er Trump sin skyld også, det med snuten. Ja, ikke sant. Nei, men altså, du følger med, det er kult da. Nei, jeg bare så at den dukket opp, det var en av dem som nevnte den, og så... Ja, faen, det høres litt interessant ut. Altså, oi, det var jo et ganske kjent fjes som du kan ha deg. Er det Aron som kjeder seg i koronatiden? Det var det første jeg tenkte på. Ja, det var jo det var egentlig. Nei, det har jo tatt litt av da, men vi får jo litt drapstrusler. Og... Ja. Jeg sto jo liksom frem og snakket for Aron i starten, for jeg var litt nervøs på hvordan han skulle uttale seg i pressen. Og så endte det opp med at jeg bare fikk en hel hev av drapstrusler og telefonen døgnet rundt, og så viste det seg at han er jo egentlig ganske god til å prate i pressen. Ja, er du flink, han? Ja, du må se det der TV2... Det jeg tenkte på siden, jeg tenkte jeg skulle nevne, lansere en idé. Siden dere er sånne MMA-folk, ja. Husker vi snakket sist om at jeg hadde fått juling, og nå skal jeg få rettet opp nesa mi. Ja, hvordan gjør du det? Sånn nasal stemme. Men jeg tenkte en ny
Altså en sånn mer folkelig, jordnær slåssgrein, eller hva heter det? Kampsport. Kampsport. Ja. Altså litt sånn skolegård, pub, ja, slåssing. Altså alt er lov, men liksom, du må ikke være i for god form. Nei. Og så må du være litt redd for vold. Så når du får en på trynet, ja, så må Mike Tyson si at alle har en plan inntil de får seg en på trynet. Mm. Du må være litt, du må ikke ha den planen. Så å, fy faen, jeg gjorde vold. Altså, du må være han. Ja. Altså, familiefar som bare må slåss. Litt sånn som bedriftsfotball. Og så, ja, bedriftsfotball, bare at det er slåssing. Og så holder du folk, la oss kalle det pub og skolegård, liksom. Ja. Og så må du, og så i stedet for tappa, så holder du folk, gi du deg nå! Ja. Nei! Gi meg! Ja. Gi du deg nå! Ja, gi meg! Og hvis det blir for ille, så kommer en lærer. Ja. Og drar av. Det er læreren. Dommeren har sånn lærer, ja, sånn fra The Wall. Dommeren har sånn professortype. Det tror jeg kan funke, altså. Og så løper han ut og slår av med dildo. Men du hadde ikke det vært kult? Jeg vet at noen som prøvde å innføre det som sånn alternativ til NFL i USA. Så litt sånn folkelig fotball, hvor alt mye voldeligere, mye mer voldelig. Ja. Og litt sånn utrente gubber skulle få lov å liksom bare... Ja. Valetudo, rett og slett, bare med ball da, ja, og ikke noe trening. Balletudo. Valetudo betyr at alt går. Ja, anything goes. Alt, ja, liksom anything, ja, goes. Balletudo. Men jeg vet ikke om det ble noe av den, jeg tror de hadde en liga på gang, og det, ja, var liksom... Du kan sjekke ut, har du hørt om han som har verdensrekorden ble sparket av nøttene? Nei. Mange nøtter han ble sparket av. Ja, så han ble sparket av hele nabolaget sitt i nøttene. Jeg tror han står der i 6 timer og ble sparket av nøttene. Ja, men det er det der fetisjgrade. Shaolin? Han har Guinness World Record in groin kicks, bra. Ja, men det er jo sånn seksuell greie, det er ikke det? Ja, kanskje. Ja, det er det også, ja. Ja, jeg har sett, jeg husker vi så på sex, hva heter det, sexmess? Hva heter det der på Rockefeller? På Rockefeller, ja, Sexhibition. Sexhibition, ja! Ja, shout out til Nils, Nils Alley som har det. Han er mannegruppa du, da nå. Finnes den fremdeles? Ja, ja, ja. Ikke nå i koronatiden, men året før så var det, var ikke du der, Aron, på Sexhibition? Jo, jeg var på Sexhibition. Ja. Jeg hadde... hadde kledd på meg, ja, da. Jeg gikk inn der som en kompis, ja. Vi dro inn der liksom, nå skal vi dra på ironisk sexhibition, men da var det liksom litt stusselig, for det var sånn lysstoffrøret, det var som å gå inn på kantina på Statens senter for stråleforskning, liksom. Altså, det var ikke noe spesielt sexy vibber der, altså, og så store folk, sto jo folk fra Jevnaker og solgte noen sånne afrodisiaks i pulverform, og så var det noen strippere her og der, men så opp på scenen sto det en fyr med sånn der grønn skjegg, sånn flettet vikingskjegg, oi, og militærbukser, ja, og ble sparket i balla gang på gang av ganske sånn maskulin dame med, jeg lurer på om hun hadde politi- eller tolleruniform, det var jævla sjukt. Han bare sparket. En kompis av meg hadde så lite penger, han, så han var det i Thailand, så sier han til kompisen, hei faen, jeg kan låne 1500 spennere, jeg har nesten ikke penger. Han bare, faen, hei, har du ikke penger når du er på ferie, eller? Spennende, faen, jeg har brukt masse penger, jeg har vært der 3 uker lenger enn deg og sånn. Så han bare, ja, hva skal jeg gjøre da for å få lånt 15 minutter? Kan ikke du gå opp og strippa? Så gikk han opp på det greia, så strippa han litt, og spør, er det noe mer jeg skal gjøre? Han spør, ja, gjør noe helt sykt. Han spør, ja, men jeg må drite. Så bare, altså, gjør det da. Og så dreit han opp på den der greia, og så gikk han til kompisen sin etterpå, og så bare, får jeg penger av det nå, eller? Han fikk 15 minutter spenn. Var litt ekstra da. Dreiten på scenen. Han dreit på scenen. Det hørtes ut som noe, hva er han het? Hadde jeg vært thai, så hadde jeg blitt ganske irritert på en del av de folkene som kommer litt, tror jeg. Når vi snakker om å drite på scenen. Det var drått gjort, det. Vi snakket forrige podcast om å drite på scenen. Ja. Hva er han het igjen? Han der duden som var så jævla legendar. G.G. Allen? Ja, G.G. Allen. G.G. Allen. Han er helt rå. Han er helt rå. Altså, det var målet, var jo om å bli for juling. Med mikropenisen sin. Ja, ja. Jævla liten pikk også. Det var jævla gøy. Ja. Jeg er litt misunnelig på han. Han kastet folkets mann. Han kastet bæsj på folk og pisset på folk. Det husker jeg aldri. Jeg så han aldri, men jeg pratet med folk i USA som sa han, en ting er å høre historien om G.G. Allen, høre historien om mikrofonen som går opp i rassen, høre historien om bæsjen som flyr gjennom lufta. Noe helt annet er å være der når det skjer. Ja. Og kjenne lukta og vibben. Og det er jo far, for han sa at jeg skal sprenge meg selv i lufta på en eller annen konsert. Jeg sier liksom, og jeg kommer til å ta folk med meg, publikum med meg. Så det var jo en sånn overhengende fare, ikke bare bæsjen og alt det der, men at det går inn der, så kan det være at du dauer. Ja, så han hadde jo lyst til å voldte deg når det var der, så det var målet hans, var det bare dust. Men har du hørt om han råeste fyren som jobber i skatteetaten, som smører seg med bæsj og sånn, nei, på julebordet, eller? I Norge? Ja, GG alt inn. Takk for meg. Du er rå på de der one-linerne, Thomas. Ja, helt rått. Men 6. oktober, da smeller det UXA. Det er 5 episoder. De 4 første blir lagt ut av, så kommer vi til å ha en 5. episode som går kvelden før valget, eller på
Ja, kvelden før valget. Valget er jo 3. november, altså 2. Ja. november. Altså, du skal prøve å påvirke det amerikanske valget. Skal hacke oss inn der. Ja, jeg skjønner. Når du først nevner valget, hvem tror du tar valget i år? Det er jævlig, veldig vanskelig. Men jeg tror Biden kommer til å ta de vippestatene som Hillary tappte. Mm. Altså hun vant. Det som var med seieren i 2016 var jo mer et nedlag for Hillary enn en seier for Trump. For at hun er den minst populære kandidaten de kunne ha lansert. Og det er jo, var jo, altså største parti i USA er by far hjemmesitterne. Mm. Altså det er jo 25%. Det var jo 26% og 24% av velgerne som avgjorde det valget. Mm. Ikke sant? Så, og Trump vant på, fordelt på 3 stater, blant annet den staten jeg stemmer, Wisconsin, med 72 000 stemmer. Det er ganske få stemmer. Mm. Så han var veldig vippet av det, som det heter, vippestat. Men jeg vet ikke, for Biden er sliter som faen. Altså, han er jo dement. Biden er jo en klåfingre død, da. Hvor er det de finner han en? Også, det sier alle, sier også liksom, til og med liksom, republikanske vennene mine og broren min, alle sier sånn, at 330 millioner folk er de to her liksom vi greier å komme om med. Så, det er så flaut. Men det sier litt om tilstanden i amerikansk politikk også. Altså, du må være døll og kjip og gammel eller businessmann altså, for å gidde. Eller skuespiller. Eller? Ja, du må liksom være. Hva skjedde med liksom en vanlig fyr som bare blir president? Liksom? Altså en sånn Einar Gerhardsen type liksom. Ja. Altså, det er jo Biden, liksom det USA trenger. Han kommer ikke til å leve 4-årsperiode engang. Nei, altså. jeg tror han sliter veldig. Altså. Men jeg tror også Trump også begynner å slite litt nå med hjernen, altså det er liksom, men Trump er jævla god på live TV og god på scenen og sånn, og han kommer nok til å gruse Biden ganske bra der, altså. Jeg tror Trump tar dette her, altså. Det tror jeg også. Biden taper, i hvert fall med de videoene jeg har sett av han, ikke så veldig bra. Det der, har du sett han driver små på, klå på små barn og sånn, eller? Ja, de har lagt sånn sammen. Skikkelig sånn, han er litt sånn. Han også da liksom blir fremstilt nærmest som sånn der venstre radikal fyr. Altså fyren er fra Delaware, som er en stat hvor alle, det er sånn corporate, hvor storkonsern registrerer postadressen sin der. Mm. Det er en slags Liberia for båter, ja, ikke sant? Ja. Hvis du registrerer konsernet ditt i Delaware, så får du noen skattebreaks. Og en del av de skattebreaksene har jo dryppet på han, for han har jo representert den staten i senatet. Eller om det var kongress. Ja, ja. Sånn at han er jo fjula og sponset av veldig store konsernpenger. Mm. Men hvorfor akkurat han? Skjønner du hva jeg fordi mener? Fordi at de ville vel, om de kunne, altså hadde de kjørt liksom Michelle Obama, så hadde de jo vinnet på dagen. Liksom. Lett. Sånn at, jeg vet ikke, for at det var vel, det er veldig motarbeidet den Bernie Sanders-fløyen i media. Og så det er noe annet som er bare viktig å si om media i USA, at er det noen som bråker her, eller? Noen som støyer? Jeg har mistet lyd. Jeg har mistet fullstendig lyd her. Ja, har du mistet lyden? Har du nå, da? Nei. Nå hører jeg. Hør nå. Ja, ja. Drit i det. Så vidt det er. Ja. Det er noe, i gamle dager så var hører det jo... Hører du meg? Ja, ja. Okay. Drit i det. I gamle dager så var det nyheter 6 og 9, ikke sant? Mm. Og that's it. Og så måtte du vente til morgen, kanskje noen morgennyheter dagen etter. Men etter hvert som kabel-TV kom inn, og CNN og Fox og MSNBC og alt dette her, så har du plutselig 24 timer du må fylle hvert døgn med stoff. Ja, ja. For at du må jo ha noe mellom reklamen du skal selge. Og det fyller du med bråk og faenskap og konflikt. Mm. Og så nå til han som eier CNN og stått frem og sagt, nei, for oss har jo Trump vært en velsignelse. Det er jo action på TV hver gang han twitterer, ikke sant? Så det er noe med at media i USA har vært veldig med på å drive den polariseringen, for du må ha en konflikt hele tiden. Ja, ja. Helst 3-4 konflikter. Det blir litt wrestling. Og det er det også min største skepsis til Trump, er kanskje at mens han er jo den han er, og bla, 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 men altså når han sitter hjemme og liksom tenner på sokka sin og bæsjer på veggen, og så tweeterer og kjører det enmannsshowet sitt, ja, så går republikanerne, de som jo hater han til å begynne med, de fant jo ut at vi kan jo få igjennom hva vi vil, for at media følger jo bare med på han. Ja. Så de kan gå inn en fredag ettermiddag og legge ned minstepensjonen, de. Ja, for ingen ser på det. For at han, oi, der har Trump har spydd på en unge. Eller altså, ja, et eller annet, og så er det det som er i media. Mm. Mens det, det som blir vedtatt i senatet en stille fredag ettermiddag, det går folk, der har blitt vedtatt noen ganske spreke greier i det siste, som bare går folk hus forbi, som ingen av velgerne til Trump synes er noe kult. Det er veldig mange av de ikke synes det er kult. Hvem hadde du sett på som den beste presidenten til USA, hvis du skal velge mellom altså, si kjendiser og sånn? Altså Arnold Schwarzenegger hadde lett vinnig, hadde han vært født i USA. Ja, Arnold hadde vært kul. The Rock. Ja. Det var jo snakk om at han skulle stille. Ja, Kanye West.
Han, en som var jævla, han Al Franken, som var en av de senatorene som måtte gå, han var med komiker som han jobbet for Saturday Night Live i mange år. Mm. Han måtte jo gå etter MeToo, for han hadde lagd noen sånn puppebevegelser på en sovende dame på vei over, når de skulle til over til Afghanistan for å underholde troppene. Så var det med en sånn dame fra CNN eller Fox eller sånn, som, mens hun sov, så gjorde han sånn for de andre ute. Burp, burp. Så tror jeg han hadde tatt en annen dame i skrevet, så han bare sa, ok, jeg får bare trekke meg da. Herregud. Så han trakk seg, og han tenker jeg, han kunne blitt en ganske kul president. Jævla smart, på ballen, veldig, en veldig kul fyr. Tror du Oprah? Han, Richard og Jada som vi møter, han tenker jeg kunne vært en kul president, han majoren, som egenhendig, alene begynte å gå mot medisinselskapene som fylte byen hans med narko. Hvis det Oprah Winfrey hadde stilt deg? Kanskje litt for... Hun har jævlig god base da, og så har jeg tillegg, ja, hun er svart, og hun, ja, hun hadde vel kanskje gjort sånn. Hun er svart versjon av Erna Solberg. På en måte. Det blir litt sånn som Obama, at det blir svart, det blir sånn feel-good-greie, men jeg tenker på den andre siden at det har vært en grav... Det at USA hadde en svart president har vært en bra greie for det amerikanske prosjektet og for den amerikanske drømmen, for da har du vist at du kan komme og være svart, og ingen av foreldrene hans hadde noen penger. Som, altså, det har vært en sunn greie, og det er det USA alltid har vunnet på. Det var det USA vant den kalde krigen på. Det er det de kaller for soft power. Det sies jo at når politbyrået i Kreml, når de så Beatles spille på Shea Stadium i 1964, når det var, foran 50 000 skrikende unger, så satt de i Kreml og så på det, og bare så på hverandre og sa, gutter, vi har tapt. Ikke sant? For USA har hatt Michael Jackson, har hatt Elvis, har hatt alle disse store, store ikonene, hatt Coca-Cola, hatt McDonald's. Og det hadde ikke russere, det hadde ikke Nazi-Tyskland. De, altså, eller, det som har vært USAs store, store kraft, er de der pop. Drømmene og brandet. Da. Ja. Og derfor tenkte jeg at det var bra. Altså, Obama var, som jeg har sagt, en corporate høyrefyr på mange måter, men det var bra for den amerikanske drømmen at på en måte han hadde den hudfargen han hadde. Da. De trengte en kvinne etterpå, har jeg alltid følt. Og så var jo Hillary line-up, men problemet er at hun har jo karisma som en trepinne, ikke sant? Ja, hun er jo like, hun er ikke spesielt, nei. Mens Trump er på en måte Trump, altså man kan si at han er jo stygg som juling og alt det, men han ga jo et inntrykk av å være klin ærlig, og jeg tror internettbruken hans og alt mulig gjør at folk kan på en måte sammenligne seg litt med han da, for vanlig mann i gata, når han blir sinnet, så går jo han ut på mannegruppa og skriver at Erna kan suge en balle, liksom. Og det gjør jo Donald Trump også, bare at han gjør jo for alle liksom, og da er det så lett for folk å sammenligne seg med han og tenke at han er en av oss, han kjemper vår sak, og, så ender, og han skal fikse ditt og han skal fikse datt, og så tok han USA etter, som du sa, finanskriser og alt som var, og bang, så sitter han der, og nå også med Biden som kandidat, som ser ut til å kanskje komme til å dø neste år, hvis korona catcher han, så er han jo ferdig liksom. Nå vet jeg hvem som kunne blitt president i USA. Få høre. Tom Green fra Freddy Got Fingered. Ja, Tom Green er kul, men han er kanadier. Ja, er han det? Johnny Knoxville. Ja. Det er ikke noen sånne wrestlere som har vært... Hulk Hogan. Jo. Altså Jake the Snake. Ja, Jake the Snake Roberts. Men det er det han var sånn kjørt. Altså den der Beyond the Mat. Ja, ja, han var ganske heldig. Eller Ron Jeremy, kanskje litt sent nå. Altså den wrestlerfilmen med Mickey Rourke er jo basert på... Mye på den Beyond the Mat-dokumentaren. Beyond the Mat tror jeg ikke jeg har sett. Altså. Men jeg tror det heter det. Jeg er oppvokst rørende, med wrestling. Altså. Har, veldig sånn rå, realistisk dokumentar om det, liksom det lav wrestling-miljøet, hvor det ikke er så mye penger. Og, altså, ikke Vince McMahon, hva heter det for noen Vince? Vince McMahon, er det ikke det? Ja, det er ikke den ligaen der. Nei, det er ikke Las Vegas. Det er, liksom sånn TNT på, eller noe sånn lav. Samfunnshus. Ja, jeg ser på sånn shit, ja. Altså. Ja, men se på, jeg tror det er Beyond the Mat. Jeg tror hele greia ligger på YouTube. Ja, da skal jeg se den. Forresten, når vi snakker om YouTube og wrestling, har du sett han duden som sitter på en sånn konferanse hvor alle forteller om hva de har gjort med kroppen sin og sånn, og alle bare, I have back problems and have two fused discs, og de driver og prater sånn liksom, og så kommer en kar som bare, I just want to thank every single one of you what you've done to your bodies, og så begynner han å grine, så, it's still real to me, damn it, så roper han sånn, og griner, og alle koser med den og sånt, og søk på, it's still real to me, damn it,
Og grunnen til at jeg føler så med han, er at jeg oppvokst på 80-tallet, hadde Sky Channel. Jeg var wrestling-fan. Det er fake, det er fake, det er fake. Når jeg hørte, når jeg skjønte at det var fake, så jeg bare knuste hjertet mitt, for jeg trodde det var real. Jeg var sånn, når Ultimate Warrior ble lagt i en kiste av The Undertaker, så gråt jeg liksom. Jeg og broderen, vi satt og grein foran TV, og vi sladret til mutteren. Mamma! Mamma! Nå er The Undertaker puttet The Ultimate Warrior i kiste og sånt. Nå, du, mamma! Og mutteren slo av TV-en. Det kan vi ikke se på. Sånt, ja, det er ekte, og du må ringe. Og jeg var helt sikker på at det her var ekte. Uff. Jeg fant ut av hva fikk. Jeg ble hjertet mitt knust, ass. Men det er jo, det der Smarty Pants, det var han som kom i skolegården. Vet du den der wrestlinga? Det er fake. Ja, vet du, han var nedfornheten der. Sånne. Altså, alle visste jo det etter en viss alder. Men wrestling er jo fake. Man visste jo at julenissen ikke eksisterte. Ja, jeg ville tro, så når han karen roper, it's still real to me, damn it! Så ja, men sånn. Det er for at når de skadene er jo fucking real. Ja, ja, ja. Men jeg, i mitt hodet så tenker jeg sånn, altså det er jo skripta og sånn, men fy faen som de slemmer hverandre. Og de, det har jo vært en del dødsfall. Og da snakker jeg ikke om steroidedødsfall. Da snakker jeg om folk som har hoppet fra buret ned på WrestleMania, slått huet og deva. Hva er det han som prøvde seg i... Så har du sett They Live, den filmen? John Carpenter? Nei. Randy... Savage? Er det han? Macho Randy Man Rowdy, Randy Savage. Rowdy. Eller Randy Rowdy Piper. En av de Randyene er skuespiller. Det er en jævla fet film. Ja, ja. That chick is Randy Rowdy Piper. Det er der han sier... Yeah. Det er der han sier... I came here to do two things. Kick ass and chew gum. Eller så som Jan Kåre hadde sagt, I came to receive. I came here to suck dick and chew bubblegum. And receive a big one. And I like it to come in me ass and on me face. Yeah. Den høres ut som har ikke sett den. Ligger den på YouTube? Den ligger på YouTube. Den er Daddy Goes Home 2 in the Anal. Daddy Goes Anal. Ja. Den er nesten like bra som Freddy Got Fisted. Eller Freddy Got Finger. Hva er det? Freddy Got Finger. Den filmen har jeg ikke tenkt på mange ganger. Det er viktig da, va. Jan Kåre elsker det. Har du sett den scenen der han har hengt opp masse pølser i noen tråder, og så når han spiller piano, så flyr pølsen opp og ned, og så sier han sånn, Daddy, do you want some sausage? Daddy, do you want some sausage? Det er så sykt funny. Og faren kommer hjem, og han er så jævlig oppgitt av den sønnen han har fått, som liksom det er det han driver med, henger opp pølser i pianostrenger og... Den må du sjekke. Ja, den må du sjekke. Jeg digger han, han var helt sjef. Gå på, den ligger sikkert et eller annet sted. Den heter Freddy Got Fingered. Ja, og hvis det er noen som har lyst til å være med i filmen til Jan Kåre på... Ja, så heter han Daddy Got Fingered. Gå på Patreon. Vi skal Patreon-finansiere... Ja, vi skal det. Patreon.com/manngruppe. Han ble helt satt ut. Den nye filmen hans heter Deep Fisted 4. Ja, Daddy Got Fingered. Ja, da har vi jo fått dekka litt der, noe vi har glemt, Thomas. Hva er det du ler av, Jan Kåre? Er det... Eller Up the Ass 2, er det den du tenker på nå? Jeg kommer bare over hvor jævlig useriøse vi alltid blir i hver eneste podcast. Hva er problemet? Ja, voksne folk, ja. Voksne folk, ja. 40 år gamle gutter, og... Ja. 50 nesten. Det var herlig det ansiktet nå. Du så sånn ordentlig traumatisert ut. Det er sånne podcaster jeg hører på selv. Ja. Når det bare er rumpeprat og sånn, da er det sitt element. Podcast-anbefaling, Cumtown, 3 komikere, unge komikere. Jævlig morsomt. Cumtown. Yeah, Cumtown, yeah, yeah, yeah. Come in my eye in the town, yeah. See you later. Men hvordan går det med kiden din da, Thomas? Det var veldig bra. Vi bor i Trondheim og koser oss, så jeg synes det er veldig, jeg koser meg. Ja. Koser meg i Trøndelag, fin by, fine folk. Ja. Litt dårlig vær. Og litt mye trøndere. Nei, trøndere er fine folk, ass. Ja, damene er trøndere, eller? Ja. Ja, ja. Nei, jeg elsker trøndere. Jeg synes det er kjempekule folk. Snille og... Jeg tror hvordan du kan se om folk er rassøl. En by er befolket med rassøl eller mindre rassøl. Nei. Hvordan folk kjører rundkjøring. Hvordan kjører vi Trondheim? Kjempe... Folk kjører mye... Altså, det er ikke offensiv-aggressiv kjøring. Nei, det er ikke... vanlig. De holder flyten. Mm. Ja, riktig. Stavanger også, samme. Stavanger var første byen i Norge hvor de fikk jævlig mye rundkjøringer. Mm. Folk kjører snilt. Bergen derimot. Ja, der kjører ikke. Bergen er bare fullt av bomringer og pedoer, da. Være med sinnskere, så. Det er hissig kjøring med sinnskere. Skulle du sotrapedoen? Ja, ja. Sotrapedoen. Hvem er det? Alfred Åse er det. Sotrapedoen? Nei, det er han som blir ringt i telefonen. Ja, han blir kalt for Alfred Åse. Hva er det han har gjort, da? Nei, han har ikke gjort så mye annet enn at alle driver og ringer han. Han er jo pedo, så du ringer han og spør deg. Hallo, det er Geir. Spør han.
Hvem er Geir? Spør, det er Geir, jeg har gjort, jeg snakket med deg før, jeg da. Spør, hvor gammel er du da, Geir? Jeg er 14. Det er kjempebra, det. Altså, jeg er stiv jeg nå, altså. Jeg er så stiv, det er den beste alderen der, altså. Det er klassikker, ligger på YouTube, tror jeg. Ja, jeg må sjekke ut det der greiene. Jeg skal spille det, så alle kan følge med på han, han er morsom. Ja, men skal vi runde av nå, eller? Vi skal runde av nå, nå har vi holdt på 1 time og 45 minutter. Ja, å, det er akkurat nå jeg begynner å komme skikkelig i form. Men hvis du bor i Trondheim, Thomas, så neste år når jeg skal på Rammstein-konsert, jeg kjøpte nemlig 2 billetter. Ja, for de skal spille i Granåsen, ja. Stemmer. Nei, på Leangen Trabane. Skal på Leang? Greia var det, de skulle ha konsert i år, så ble den utsatt på grunn av korona. Så tok de hele Leang travbanen, og så la de ut 25 000 billetter til. Så det blir over 50 000 folk der, som blir største konserten i Norges historie. Det, jeg har 2 billetter. Er det 27. juli? Det det et eller annet sånt, ja. For det er bursdagen min, da. Altså, han har 2 billetter. Du... Men jeg kjenner Lutz, gamle, han en som har vært turnéleder for Turbo noen ganger, og scenetekniker, har vokst opp i Rammstein-organisasjonen. Han en av teknikerne deres. Han bor i Oslo, faktisk, gift med en norsk dame. Jobber Erik. For øvrig er manageren min, Carrie-Anne Clark. Jobber Erik, sammen med Rammstein? Han jobber, jeg tror han jobber... Altså, det er... Rammstein eier jo et helt bykvartal i Berlin, som de har gjort om til preprod, og altså, det er bare et sånt teknologisenter, det er det som er hovedkvarteret deres. Mm. Erik, er han på jobb hos dere enda, eller? Lange Erik? Nei, ikke nå lenger, men du... Nei, han... Hvor er det jeg hørte det fra? Jeg skal tekst, for jeg tror han har bursdag ikke så lenge. Ja, det tror jeg sånn. Vi må, var nødt til å sende han en melding. Erik har kul, han. To meter her. Han må dere ha på sendinga. Han som gjest. Hvis han har lyst til å komme, så vi kaller han bare for 2 meter helvete, og da trenger ikke å vite mer enn det. Det høres ut som en spennende episode, bare opp titteren der, 2 meter helvete. han er sjef, han er... Kunne vært en wrestler. Han har vært sjåfør for Turbo i mange år. Ja. Eller sånn, altså, sånn som tar vare på gear, altså lagrer utstyr og sånn. Ja. Han lagrer utstyr, og jeg passer på frukten, for å si sånn. Eller jeg passer på ølflaskene til Thomas og den pakka der. Det er viktig, det. Ja. Hvor er det vi kan følge deg på sosiale medier? Er det er Real Thomas Seltzer på Insta. Twitter gadde jeg ikke med, for jeg synes det er litt sånn døvt format bortifra. Så har jeg Snapchat, det er for unger det. Mm. Ja, jeg er ikke der selv, altså. Jeg skjønner ikke, alle driver med, altså hele familien min, Snapchat. Ja. Følg med, se hva jeg fikk på Snapchat. Jeg bare, hæ? Ja, jeg liker ikke da bildene skal bli borte. Nei, jeg vil ha dem der. Instagram også, men så er det sånn, hvis du tar skjermdom, ja, det er fordi et varsel om at du har tatt skjermdom. Det er sånn tystete. Skikkelig dårlig greie. For faen, det er helt jævlig. Aron, hvor finner du deg? Ja? Altså, meg finner du gatelangs på veien, hvor som helst i Norge. Hvis du har en overgriper du har lyst til å eksponere, så tar du kontakt med meg på Nabovarsel Norge, trygge nabolag, trygge barn og lengre straff for overgrep. Det er vel også, har du lyst til å bli utsatt for overgrep, så kan du også ta kontakt på de adressene. Ja, da er det Daddy som gjør det. Neida, men Daddy, når vi snakker om deg, hvor er det vi finner deg? Jo, på Snap så er jeg Vulpus, Vulpus 01. Eller så er det tamabakfra.no. Youporn? Fy faen. Hva er det du har røyka? På Instagram. Eller så finner du... Det er helt flott. Dette er sånn humor jeg elsker. Det er helt flott. Du finner Daddy på takemehardtakemehome.com. Eller så finner du på Vulpus, Vulpus... .cum. Det er cumfiesta.com. Cum? Ja, men vi avbryter deg. Du er på Kåre Undrum. På Instagram så er jeg at Jan Undrum. Ja, du er veldig sprek. Du bruker far din sin Instagram-konto. Ja, jeg ble utestengt fra Insta, så nå låner jeg Insta-kontoen til faren min, Jan. Det som er så sjukt med Kåre er at når han er på Snapchat, så er han Vulpus, Vulpus. Det høres sånn superseksuelt underground, snøff, BDSM-navn. Og så kommer han på Instagram, Jan Undrum. Jan Undrum! Ja, Jan Undrum fra fagbevegelsen. Alt innenfor erotikk. Ja, Jan, du har et sånn gamle dager i 1950. Har du lyst til å bli kilt med fjær? Ring Jans, Jan Undrums. Hvorfor? Du heter Jan Kåre. Hvorfor kjører du ikke bare Jan Kåre? Jan Buttplug Kåre Old Daddy O. Vi må gjøre noe med... Størst på buttplugs på Skottum. Ja. Det er hver gang jeg kommer med den der snappen. Stokke, faktisk. Altså, Vulpus, Vulpus. Altså, jeg synes Vulpusen er kul. Du må bytte Jan Kåre Undrum. Jeg liker latin. Jeg synes latin er litt kult, da. Ja. Nei, det er derfor jeg har Deus Vult her på hendene mine også. Ja, latinet har noen kule greier. Og Vulpus, Vulpus, det er jo bare... Hva betyr Deus Vult? Gud, et eller annet? Deus Vult betyr... Svelg gult. Gud vil det. Svelg gult, du vil det. Men, Gud vil det. Men Vulpus, Vulpus, det betyr egentlig bare rev. Ja, men det er ikke Vulpusen som er verst. Det er sånn som Jan undrer. Vet du hvordan man sier jeg har lyst til å knulle på latin?
Og så må dere ikke glemme å følge mannegruppa på YouTube. Den podcasten her på YouTube. Jeg synes det var gøy å mobbe Jan Kåre litt. Ja, vi må mobbe det. Ja, men jeg digger det. Ja, du gjør det. Ja. Jeg straffer deg etterpå, Aron. Jeg har straffet deg før. Neste gang. Du har slått meg et par ganger. Jeg vet at du ville ta han inn i stumpen min. Jeg keina Aron til han måtte rope stoppord. Han bindte meg fast og slo meg til jeg måtte si rødt. Og det var like før han stakk den inn i meg. Vet du hvorfor vår Herre og Frelse Jesus Kristus døde på korset? Få høre. Han glemte stoppordet. Det var BDSM. Ja, helt riktig. Ja, husk på å følge mannegruppa Ottar på Instagram også. Alfakrøll mannegruppa. Dere kan følge meg, Alfakrøll Kai Eriksen. Følg faen meg mannegruppa på iTunes og Spotify. Og har du ikke trykket på subscribe-knappen der, så kommer Aron hjem til deg og varsler rett og slett. Ja, jeg bare sier fra hvor du bor igjen. Jeg blåser deg rett ut. Da får du ikke $5 på Patreon. Du er en overgriper. Ja. Hvis du ikke går inn på Patreon nå og donerer. Nei, da, jeg skal ikke si det sånn, for da plutselig så kommer politianmeldelsen i Molla. I Molla. Men det gjør ikke noe. Jeg har allerede over 20 anmeldelser. Så bare si hva du vil. Jeg tar skylda fra deg. Du tar den? Ja, jeg tar skylda. Ja, ok, da tar dere, og så går dere inn på patreon.com/mannegruppe8. Og så gjør du akkurat som Jan Kåre gjør. Ta to fingre inn, og gi så det svir. Og hvis ikke, så blir du varslet om. Da kommer vi til å eksponere deg. Og det er bare hvis du er pedo, da. Ja, da blir du varslet. Ja, så hvis du ikke er pedo, så gjør du ingenting. Hvis du er pedo, så må du gå på mannegruppe8/patreon. Ja, det er helt riktig. Jeg mener patreon.com/mannegruppa, Ottar. Kan ikke du spytte noen rhymes? Kan ikke du spytte noen rhymes på avslutte sendingen? Det var jævlig kjapt. Det høres som det radioreklamen du sa. Avslutte med Spice and Assy. Kan ikke du spytte noen rhymes på han, og så drar jeg den der lyricsen bak, hvis du kjøper den der. Skal vi liksom ha freestyle-session? Ja, vi skal freestyle. Vi skal battle. Skal vi battle med beat, eller? Ja, må ha beat. Men da må Thomas... Jeg er bakgrunnsmusiker. Ta og lag beat, du, nå. Er det noen som kan lage beatbox? Det er den dårligste human beatbox jeg har hørt. Det er en hund. Fy faen. Det er ikke han, det er hund. Jan Kåre, du er best på å være hund. Har du... Du er sånn hannhund i bånd. Har du gadda på haka di? Ja. Hvis du hører i headsetet nå, er det i headsetet eller er det på mikken? Det er i headsetet. Ja. Klarer vi å rappe det der da? Nei, det går ikke. Nei, det er jo en jazzlåte. Men det her er ikke headsetet, eller? Nei, dette er ikke headsetet. Nei, det er julelåte der. Hva faen er det vi gjør? Kan ikke du beatboxe litt igjen, Aron? Det synes jeg er så bra. Hvordan var det å være på veien med han karen der sånn? Ja, det var spesielt. Det tror jeg på. Det tror jeg folk lurer på. Hvordan var det egentlig han med meg på tur? Du hadde fjernet visdomstennene dine. Ja, det var når vi var på hytta til... Vi var ute og besøkte Atle Antonsen hytta. Ja. For de hadde show på, hva heter det der... Hotellklubben? Ja, det er en sommer... Han og Eia og Ekbo full bakke. Ja, så var vi på hytta der, men da hadde du fjernet visdomstennene dine. Jeg hadde fjernet fire stykker. Og så hadde det begynt å fylle seg opp med masse gadd og sånn i de høla. Ja. Sånn som de gjør, for du kan jo ikke, du må jo gå noen, altså gå jo noen uker før de stinger. Ja, jeg gikk jo det med de stinger. Det var ganske sprek ånde, husker jeg. Det er ganske fucka deg. Verkånde. Ja, det var helt sykt, faktisk. Og det er det han husker for meg, og jeg har gått rundt og passet på trunnen hans lenge. Han holdt på, Thomas holdt på forhjuling mange, mange ganger, etter å ha reddet trunnen hans. Reddet trunnen. Hvertfall 7 ganger. Men det var Tønsberg, det er farlig by. Ja. Det er livsfarlig. På byen der. Hver konsert. Kommer sånn der Sean Paul, hva heter det, Sean Paul and Shark folk, og dreper deg. Ja. Det er sant. Det er lov. Men vet du, menneskeliv er verdt 50 kroner i Tønsberg. Så lite koster å få noen drept på nattklubben der. Du hadde gått trygt igjen med alle gattene. En gang så var det to stykker som måtte ha tak i Thomas, som stod og banket på døra og skulle ha tak i Thomas. Så sa jeg, bli med her, så må dere bare stå her inne. Og så satte jeg dem inn på sånn bøttekott, og så tok Thomas og løp ut, og så sjekket vi ut, og så stakk vi. True story. Sjukt. Forresten, nå har vi beat i headsetet. Skal vi prøve oss, eller? Ja, men vi skal ikke batte. Alle må rappe. Alle må levere et vers. Du har beat i headsetet ditt også, Thomas. Okay. Jeg er så dårlig på det der, ass. Dette her er jo det vi lever av, liksom. Hvem skal begynne? Det er human dritboks.
Ja. La meg begynne med å rappe en freestyle som treffer dere midt i trynet. Yeah. Det er litt sakte yeah. beat, jeg kommer med en sakte flyt. Sier masse sakte drit, masse fucka drit som Thomas skal få høre nå. Shit som man kan høre på, MGO på capsen din. Gi deg litt slapp ditt svin. Hvis du er en pedo, så blir du bare banka opp og putter litt Lego inn i anus. Spytter uten manus. Thomas han har briller, Aron sitter her og chiller med solbriller på. Alle vet jeg kommer her og killer nå, som Hillary på noe president-shit. Han er farlig. Jeg er ganske farlig, uansvarlig, sånn som faren din når han ser på porno ifra 1970. Feminister, jeg bare sier en ting, fuck de. Det her er freestyle rett fra toppen. Jeg spytter rett fra kroppen, hjertet. Jeg sitter her klar for å fjerte. Etter sånn cirka 2 timer i en jævla podcast er jeg klar for å lufte gassen ut. Jeg skal gjøre det, jeg skal slippe ut vakuum som en flasketut. Yeah, er du klar, Thomas? Og den gassen skal du få inn i en munn som er formet som en trut. Og da skal det også komme litt sprut, dessverre. Hilsen en som ikke heter Sverre. Det, Thomas, han er farlig. Thomas, han sitter der med billa sine, han er farlig. Skjegget har grodd som en varulv, han er ikke god. Se på han, han skulle ha vært på do. Ja, kom igjen. Okay. Han er farlig. Nå har jeg det. Ok, Thomas. Nå har jeg det. Akka, bakka, runka, rakka, fitta, fjong. Du rekstall, snitt, snapp, snitte. Du er ute med runkeklute midt i truta. Hei, runkeklut i trynet ditt. Kommer er usynelig. Midt på natta tar jeg katta, volta katta di. Tar bisha di, jeg tar og bare er et psycho. Kommer her med syk flow. Volta bisha di, fister fuglen din med fingeren bare. Og han tar og eter gullfisken din til frokost. Jeg tar og bruker tannbørsten din som dokost. Skilpadda di, den er dev. Mora di ser som er kråke. Og faren din, han er en måke. Jeg sier bare, hva faen er som skjer? Er du helt grønn i trynet? Eller har du blitt født? Den skilpadda var ganske gammel da. Ja, den var gammel. 200 år. Yeah. Yeah, yeah. 200 år, jeg spiste 200 lår fra en frosk. Faren din er en jævla stygg tosk. Jeg tvingte han til å deepthroate en torsk. Men han fikk sei først. Den var lei, for den var størst. Kanskje 60 kilo. Og han blødde som faen ut av anus. Jeg sa det sta, rima det med manus. Nå skal jeg rime det noe annet. Og du vet han jeg snakker om, det er Geir. Du vet det er faren til han der Knut som bor oppe i et eller annet sted. Og da bare runder vi da. Beat up. Nå spytter du lyrics. Den her kommer til å gå viral. Og du kommer til å bli flydd inn av CIA. DJ Khaled. Ja, DJ Khaled. Ja. Er det han? Det er DJ Khaled. DJ han Khaled. Virker så dust. Han er dust. Han virker så dust. Ja, han virker skikkelig hva skal jeg si for noe, spandabel. Han ga sønnen sin en Rolex Daytona til en halv million kroner. Sønnen til DJ, altså DJ Khaled Junior. Men du vet, DJ han skal Khaled, motarbeide resten av livet. Han produserer ikke beatsa selv engang. Han har ghost producers til å lage beatsa på produksjonene. Som han loser. Roper DJ sånn Khaled. Det er sånn som ja. Oss du skal gjøre det. Og, ja. Ja, altså, ja. Freddy got fingered. Ja, janundrum.com from behind. Ja. Read it, do it, wreck it. Ja, ja. Nå er vi 2 timer på overtid. Da kjører vi Ottar-brølet, og så logger vi av. Okay, vi tar en rap til, da. Jeg er så nei, godt for. Nei. Ottar-brølet! Ok. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa, Ottar.